Velkommen alle sammen. Velkommen til en ny klimafrokost i regi av Norsk Klimastiftelse. Det er utrolig gøy å se at så mange her har funnet veien til Mediesity i Bergen, både av dere som er publikum, og til alle de innlederne som har takket ja til å komme i dag. Og velkommen også til de som følger dette via internett. Enten man sitter foran en skjerm eller her i salen og ønsker å ta bruk Twitter for å legge igjen en kommentar, skrytros eller et spørsmål som vi kanskje kan ta inn i paneldebatten på slutt, så bruk hashtaggen klimafrokost. Tusen takk til Kavlefondet som støtter prosjektet klimafrokost. Uten deres frie prosjektstøtte så kunne ikke vi invitert til dette møtet og reist dette temaet denne morgen i dag, så takk skal de ha. Mitt navn Lars Henrik Paap Mikkelsen, og sammen med kollega Kirsten Øystese så skal jeg lede dette møtet de neste to timene. Norsk Klimastiftelse, vi Norges grønne tankesmie, og vi sprer kunnskap både om klimaproblem og klimaløsningene. Og det spørsmålet vi ønsker å stille i dag, det er hva slags teknologier skal få skipsfartens utslipp mot null? I fjor høst så la FNs klimapanel fram en spesialrapport som sa at det å begrense temperaturøkningen til en halvannen grad framfor to grader er utrolig viktig. De sa også at det er en jobb som er utrolig krevende, og at vi har dårlig tid. Hvert tiår framover så må utslippene halveres før man kommer i null i 2050. Og det betyr at ingen sektorer kan få være i fred, og at vi også må kutte utslipp der det er aller, aller vanskeligst. Sammen med luftfart så er skipsfarten en av de sektorene som det er aller vanskeligst å kutte utslipp fra. Det seiler 90 000 skip i internasjonal trafikk i verden i dag. De er lastet med korn og kjemikalier og biler, og går mellom Asia og USA og USA og Europa. Og til sammen bruker disse skipene 300 millioner tonn drivstoff i året. Og jo større skipene er, jo mer drivstoff bruker de. Og her er et av problemene. For de aller største skipene, de utgjør kun 20% i antall, men de bruker nesten 80% av drivstoffet. I fjor så vedtok FNs sjøfartsorganisasjon IMO at utslippene fra den internasjonale skipsfarten skal minst halveres innen 2050. Og etter det så skal de så raskt som mulig mot null. I Norge har regjeringen sagt at utslippene fra innenriks sjøfart skal halveres 20 år tidligere, altså 2030. Og om kort tid skal regjeringen legge fram en handlingsplan som skal si hvordan de skal ta oss mot 2030-målet. Og for Norge så handler grønn skipsfart om to ting. Det handler om å være med og løse klimautfordringen, men det handler også om verdiskaping. Og norsk maritim næring, de er jo i front både i å utvikle og rulle ut ny teknologi. I 2015 så vi verdens første elferge Ampere kom i trafikk i Sognefjorden. Og når vi kommer da, skal vi se. Hvis den begynner å gå. Ja, poenget er i hvert fall at når vi var i 2014 så var det ingen elferge. Når vi kom i 2015 så kom en, og når vi kommer til 2021 så vil minst 64 elferge være i drift i Norge. Det har blitt altså på fem år så har det blitt nærmest en hyllevare i fergesektoren. Her ser du kartet. Og nå står resten av skipsfarten for tur. Og skal vi kutte utslippene fra alle verdens skip, så trengs det mange teknologiskritt, og vi må gå de raskt. På dette fokusmøtet så skal vi fokusere på hvor langt vi kan komme med de modne og nesten modne teknologiene. Og første post, det er batteriteknologi. Og det er mange som sikkert har hørt om Corvus. Dette er norsk-kanadiske selskapet som både var de som leverte batteripakken til Ampere, som vi så bilder av i sted, og som også har fått den hittil største bestillingen på verden, altså det som er hittil største batteripakken, som skal være ombord i Havilas kystruteskip. Nå holder de på å bygge en batterifabrikk i Bergen, og
Nå skal Kjetil Den Tranberg i Corvus, han skal komme for å gi svar på følgende spørsmål. Hvor stor del av verdens ferger, båter og skip kan egentlig gå på batteri? Vær så god. Takk. Ja, som det nevnt, så er Corvus per i dag den levende leverandøren av batterier til skip. Vi er et norsk-kanadisk selskap, 75% norsk eid, med store aktører i ryggen. Og det gjør at vi har hatt anledning til å drive med stor grad av forskning og utvikling, og sette i gang produksjon både i Kanada og nå fra høsten i Norge også. Leveransene våre strekker seg fra ja, de minste fartøyene til de litt større. Kommer litt tilbake til hvorfor etter hvert. Og utfordringen som vi jobber mot, det er å få ned klimautslippene. I hvert fall gjør vårt da, for å få ned klimautslippene. Shipping slipper ut ca. 1000 millioner tonn CO2 årlig. Utslippene antatt å øke, og som ble nevnt, så 19-20% av verdensflåten står for 80% av utslippene. Altså fuelforbruk blir det samme som utslipp. IMO er klar over dette her. De vet at det går an å gjøre tiltak. Og de tiltakene kan være alt fra å endre på operasjonsprofil til å gjøre tekniske tiltak ombord. Elektrisitet er noe vi ikke kommer utenom i denne sammenhengen her. Avhengig av operasjonsprofil, så er det fornuftig å gå over til en eller annen form for elektrisk drift, enten fullelektrisk eller hybrid. Gjørs det riktig, så får du, kan du gå ned på størrelse på hovedmaskinen, du kan belaste anlegget på en annen måte, så du får mer effektivt drivstoffforbruk, og du får da som konsekvens reduksjon i drivstoffforbruket. En av grunnene til dette er også at en fremdriftsmotor, diesel typisk, har en virkningsgrad på noen av 40%. Et elektrisk anlegg har en virkningsgrad på 90%. Så potensialet for batteridrift. Vi sier at 20% av båtene på verdensflåten de står for 80% av utslippene, men hvis du bare ser på de resterende 80%, så snakker vi fremdeles et stort antall båter. Vi snakker 70 000 fartøy på verdensbasis. Der er også økende etterspørsel fra de større båtene, i hvert fall store cruiseskip, ro-ro-fartøy og sånn. Per i dag så har det ikke vært noen gode batteriløsninger for dem. Vi kommer med det til sommeren. Og vi ser økende etterspørsel etter den type anlegg. Handelsflåten har litt andre utfordringer. De går lenger, de trenger mer fuel. Potensialet per i dag så er vi ledende i Norge. Det merker jeg godt når jeg er ute og reiser. Du skal ikke langt utenfor Norges grenser før de jeg snakker med, de er på prestudiestadiet. Ja, elektrisitet og batteri, jo, det kan være at dette kan ha noe for seg, men det er skummelt. Men verden begynner å følge etter. Amerika ligger, ja, vi estimerer 3-5 år bak oss per i dag, men utviklingen går veldig raskt, så det vil nok ikke ta 3-5 år før de er opp imot det nivået vi er i dag. Så det skjer ting. Noe av utfordringen med bruk av batteri, det er at det er tungt å dytte vann. En e-golf, siste modell, rekkevidde ca. 300 km. Batteripakke på 36 kWh, eller 0,036 MWh. Bilfergen Ampere som ble nevnt, den liten ferge, går et kort samband, lader batterien etter hver tur. Nå tapper den ikke batteriene helt ned, men like fullt, den må lade etter hver tur. Den har batteripakke på 1,1 MWh. Når den lader, så er det som å plugge 31 e-golfer i kontakten samtidig. Husk at dette er en liten ferge. Når båten går opp i størrelse, kan du øke antall e-golfer som skal lades samtidig. Så infrastrukturen på land er kritisk i dette her. Litt mer detalj på det. Denne her sliden har jeg lånt av Sintef. Dette er en liten bulkkarrier. Den går typisk 2-3 uker i strekk. Langtransport, tar med seg mye fuel. Den fyller, altså energien holder den fuelen den fyller på en time, det er tilsvarende den energien som 70 bolighus bruker i løpet av ett år. Så vi snakker store energimengder her. Og det da har DNV oppsummert, som det står her, hvor det står litt om hvilke fartøy som kan elektrifiseres eller kan bruke batteri, og hvilke besparelser de har. Det er tross alt penger er en viktig faktor i dette. Det skal være en, for at det skal være interessant for rederne å gjøre det, så må det enten være offentlige insentiver, eller så må det være
økonomi i å gå over på ny teknologi. Det vi gjør fra vår side, det er å komme med produkter som passer til flest mulig applikasjoner. Det produktet vi begynte med var forløpet, det som er ombord i Ampere, forløpet til dette, passer til mindre båter, til supply passer det veldig godt. Det veier litt. Derfor har vi kommet med gjennom et oppkjøp, kjøpte Grenland Energy i vår, så har vi fått inn en batteriportefølje som er lettere, høyere energitetthet, passer godt til hurtigbåt. Vi har gjennom Grenland fått et batteri som brukes til subsea. De har noen veldig spennende prosjekter som settes i drift nå. Vi kommer med Blue Whale, som er dette store cruisebåtbatteriet vårt. Det lanseres nå under Nordshipping. Og så kommer vi med andre løsninger etter hvert. Batteriteknologien per i dag er en begrensning for hva vi kan levere. Det kommer nye løsninger, men det tar tid. Vi driver en for maritim næring. Vi må vite at de løsningene vi tilbyr har en svært høy grad av sikkerhet knyttet opp mot seg. Det betyr at vi kan ikke være de første som implementerer ny teknologi. Vi har et godt og rigid regelverk å forholde oss til, hvor sikkerhet står i høysete, både fra IMO-sammenheng og fra klasseselskapssammenheng. Og det gjør at den dagen det kommer et nytt batteri som brukes i telefoner og i biler, så må vi fremdeles nok vente noen år før vi ser at denne teknologien er driftsikker nok og kan implementeres i fartøy. Det er også årsaken til at batterier for maritim virksomhet er relativt mye dyrere enn batteripakker til biler. Det er en mye høyere grad av sikkerhet, det er mer skreddersøm. Så i bunn og grunn så er vi på, med den produksjonen vi som markedsleder driver, så er vi på T-Ford-stadiet med tanke på hvor vi er i teknologirekken. Men det kommer mye spennende etter hvert. Så for oss så er det begynnelsen, ikke slutten. Noen spørsmål? Du, altså nå i Sogn og Fjordane så kommer det hurtigbåtanbud. Det kommer vi inn på senere. Hvilken rolle kan batteri spille i hurtigbåt på Vestlandet? Jeg tror, uansett hvilken teknologi som kommer i årene fremover, i hvert fall av de løsningene som vi snakker om i dag, særlig hydrogen da, i vektkritiske applikasjoner. Med hydrogen så må du ha en drivstoffcelle. Drivstoffcellen skal den ha tilsvarende ytelse som dieselmotoren som står i dag, så blir den stor og tung. Da må man finne noen kompromisser. Vi må gjerne ha litt mindre drivstoffcelle og et mellomlagringsmedie. Altså, sånn vi ser det, så kommer den ikke utenom et lagringsmedie for den energien som produseres ombord. Har den en gassmotor på litt større fartøy, så har den problem med responsen, altså hvor raskt motoren reagerer når den får lastpåslag. Det kompenserer den med en batteripakke. Sånn at en batteripakke gir svært mye fleksibilitet, og det gir muligheten til å raskere implementere ny teknologi ombord. Så er jo Corvus ofte brukt som eksempel, for i maritim så snakker vi ofte om at der er det også verdiskapning. Ikke bare klimakutt, men det er også verdiskapning. Og dere starter å åpne en batterifabrikk. Ja. Men kan større deler av på en måte, verdikjeden knyttet til batteri, tror du liksom ender opp på, i Norge, Vestlandet? Ja, i hvert fall i Skandinavia, hvis jeg trekker det så langt da. Der er en stor batterifabrikk under bygging i Sverige. Mm. En gigantfabrikk. Som vil, altså arealet, grunnflaten på fabrikkområdet er på 1 ganger 1 kilometer. Så her snakker vi skikkelig størrelse. Batteriene vil bli produsert med vannkraft. Eller all elektrisitet til kraftverk, eller til batteriproduksjonen vil være fra vannkraft. Mest mulig av råvarene vil bli utvunnet i Europa, slik at transportveien blir kort, og en har kontroll på produksjonen. For det er ikke å komme ifra at spesielt koboltutvinningen, den har noen utfordringer knyttet til seg. Tyrkia har ganske mye kobolt. De ser seriøst på å begynne utvinninger under ryddige forhold. Så det er ting på gang. Altså etterspørsel drar nye ting opp. Mm. Siste spørsmål. Altså, batteriteknologi har jo sammen med sol og vind vært på en måte de teknologiene hvor kostnadsfallet har vært altså størst og raskest de siste årene. Hvordan ser kostnadsbildet ut med Corvus sine bilder fremover? Det har vært en, i forhold til hvor vi var, så har det vært en betydelig reduksjon allerede. Per i dag så ligger vi per kilowattime, så ligger prisen på en batteripakke nok så likt det prisen på en dieselmotor ligger.
Det som er litt interessant fra vår side, igjen tilbake til dette med teknologien vi bringer inn i produktet, og utfordringene med høy grad av sikkerhet, det er at selve battericellene, de som er hovedbestanddelene i modulene vi lager, de står for 17-20% av den totale kostnaden med leveransen. Sånn at får du en halvering av kostnaden på battericellene, så vil du likevel ikke få en halvering av kostnaden på batteripakken. Men det er også en av grunnene til at vi investerer såpass mye i fullrobotisert produksjon, som kan, hvor kapasiteten kan dobles nærmest over natten. Vi har, de lokalene vi har, er alt er lagt til rette for dobling av kapasitet. Alt vi trenger er å få tak i flere roboter, og det er leveringstiden på de som sier noe om hvor raskt vi kan komme i gang. Så det mer automatisert vi har produksjon, det lavere priser vil vi kunne tilby markedet. Tusen takk. Og hvis noen har robot til overs, så Corvus interessert. Du blir oss med, du blir bedre selv i morgen og kanskje litt til. Ja. Yes. Tusen takk. En applaus til Corvus. Batteriet stod for startskuddet for det grønne skiftet i skipsfarten. Men når skipene blir for store, de går for langt, de går for fort, de frakter for tungt, så strekker ikke batteriet til. Og i Norge så ligger nå hydrogen an til å skulle stå for det neste teknologiskrittet i skipsfarten. Og Hilde Holdhus, du kan komme. Du CEO i GreenSight. Og dere jobber jo med synligere potensialet i disse nye teknologiene. Hvilken rolle vil hydrogen spille i det grønne skiftet i skipsfarten? Vær så god. Takk skal du ha. Yes. Som dere ser her, vi tror at hydrogen er en viktig brikke i denne sammenhengen her. Det er ikke den eneste løsningen. Det er viktig at det ikke er sånn batterihydrogen. Det må man ha, og det var jo Corvus inne på her også. Hydrogen. Lite, lett, flyktig. Binder seg med det meste. Masse energi. Hvis man har det i gassform, så er det, jeg har det separat, så får man det i gassform. Og man må kjøle det helt ned til 20 grader Kelvin, altså 20 grader for det absolutt nullpunkt før det blir flytende. Det lages i dag hovedsakelig fra fossile kilder. Dette på verdensbasis, elektrolyse 4%. Lett å tro her i Norge at elektrolyse betyr grønt hydrogen, men det kommer helt an på hva man putter inn i den elektrolysøren av kraft. Og elektrolyse er også spalting av vann ved bruk av kraft. Vanligvis bruker man gass, så man da bruker gassreformasjon på, og så får man da ut hydrogen fra dette her. I fremtiden så er det dette her vi vil ha. Vi vil ha grønn hydrogen, vi vil elektrolyse fra fornybare kilder. Blått hydrogen er også noe som kommer opp, men da må man få på plass CCS, og da vil man redusere utslippene fra dette her med opp til 90%. Det er noen som hevder de kan klare opp til 94, men det får vi se litt på. Det brukes i dag hovedsakelig i industriell bruk. For eksempel ammoniakmetanol. Vi produserer ganske mye i Norge allerede, faktisk. Dere ser her tallet for 2030. Hvis dere ser på det lyseblå og det mørkegrønne der, så er det omtrent tilsvarende det produksjonen er i dag, men det går altså til ammoniak og metanol. Det som kommer inn i fremtiden er den 25% av det her, cirka. Dette er DNVG, som har gjort et forsøk på å spå fremtiden. Så får vi se hvordan det faktisk blir. Men her ser man for seg at det er tungtransport. Der kommer hydrogen først, og så vil selvfølgelig det maritime ha en ganske stor kake av dette her. Hvis dere er litt forvirret på tallet, så er det tonn som står først, og så er det prosentandel av totalforbruk i 21 etterspørsel som er angitt bak der. Og så er det de neste årene. I dag så er det produsert pittelite grann til transport på Rjukan i form av elektrolyse fra ren kraft. De neste årene så vil vi se økt bruk av komprimert hydrogen. Vi tror også at det vil komme flytende hydrogen. Det skal jeg komme litt tilbake inn til. Og så binder jo hydrogen seg til ganske mye. Så det kommer en hel sånn underskog av masse forskjellige ting. Og vi skal høre noe om noe av det her litt etterpå, så de får gå inn i det. Hvorfor hydrogen i maritim sektor? Jo, hvis noe skal langt, eller det tungt, så bør man bruke hydrogen. Og det vil jeg at dere skal se her borte. Nå skal jeg forklare hva dette her er for noe. På siden her så står det også hvor mye energi man har per kilo. Og her står det hvor mye energi man har per kubikk.
Batterier ligger jo helt der nede. Det er tungt, og du får med lite energi per volym. Mens hydrogen, det er fryktelig lett, får med masse, masse energi, men det tar stor plass. Og som vi ser her, der det står press, det betyr altså komprimert hydrogen, og det er også flytende hydrogen. Så vi ser at det tar mindre plass enn det som komprimert gjør. Så det er derfor man er interessert i dette her i skipsfarten. Når det gjelder ammoniak, så ligger det sånn cirka her nede et eller annet sted. Det kommer jo enkelt tilbake ned til senere. Disse her er jo de konvensjonelle drivstoffene som brukes i dag, men de slipper ut CO2, så det kan vi ikke ha noe av. Og så er det jo ikke bare at dette med energitettheten som er viktig. Her borte er en sammenligning av da, komprimert hydrogen, batterier og biodrivstoff med tanke på ulike egenskaper. Og er man helt ytterst, så er det bra. Er man helt innerst, så er det dårlig. Og du ser at både hydrogenbatteri, null lokale utslipp, biodrivstoff slipper ut. Energitetten er høyest for hydrogen, lavest for batteri. Fylle ladetid er høyest for biodrivstoff og hydrogen, men den øker for batteri, der er den pilen. Og når det gjelder kostnader for ulike komponenter, så regner man med at det vil forbedres for de nye teknologiene som da er hydrogen og batteri. Men det viser egentlig at man må tenke nøye gjennom hvilken type drivstoff man skal bruke til hvilken applikasjon. Så her blir det mange som må tenke seg godt om i årene fremover for å bruke energien mest mulig effektivt. Og det er helt klart at hydrogen har mange fordeler fordi at det er så lett. Og har man plass, så er dette her absolutt veien å gå. Det skjer mye rundt hydrogen i maritim sektor, og jeg kunne dratt opp veldig mange fancy sånne bilder og prosjekter og så videre, men jeg valgte å fokusere på de fire som kommer nå aller først. Det her er faktisk den som allerede er i drift, men den kjører på en forbrenningsmotor. Dette er i Antwerpen, og ser det belgiske flagget bak der, og kjører på en kanal der, og også brukes til sånn demonstrasjonsøy med. Det er en sånn elvebåt. Den her har en forbrenningsmotor som også kan gå på diesel, så den kan switche mellom de to. Den som kommer til å komme først, det er litt dårlig kopierte bilder oppe i hjørnet der. Det er en som heter Water Go Round, kommer i San Francisco, regner med i løpet av høsten. Det er også et slags demonstrasjonsfartøy, men den skal også brukes kommersielt. Så det er da en slags liten hurtigbåt som skal gå i områdene rundt San Francisco. Så er det jo det store fergekappløpet da, hvis man liker å stille ting opp mot hverandre, så pågår det her på siden. Dette øverst her skal vi nå snakke mer om senere, men det er altså fergen som kommer på Hjelmeland. Og så er det da i Skottland på gang et prosjekt som heter High Seas, der man skal ha en ferge som skal gå på komprimert hydrogen, som skal gå da på Orkenøyene, der man allerede har hydrogenproduksjon. Den øverste der skal gå på flytende hydrogen. Og flytende hydrogen, som sagt, kjempeinteressant, men det er mer energikrevende å lage enn det er med, det tar mindre plass, men mer energikrevende å lage enn komprimert hydrogen. Vi har holder på å fullføre en studie nå for å se på mulighetene for å få opp en verdiskjede for flytende hydrogen på Vestlandet. Og som vi ser her, det finnes ulike kilder her, så skal dette flytende gjøres, det skal lagres, det skal distribueres, og så skal det til ulike brukergrupper her på slutten. Og vi har undersøkt egentlig, hva er barrieren og utfordringene rundt dette her. Og vil dere vite mer om det sånn i detalj, så kan dere komme på Norsk Hydrogensymposium i slutten rett etter påske, og der vil denne bli presentert. Men vi ser jo at dette her er ikke gjort før. Her er det mye teknologiutvikling, veldig mye som skal på plass før dette her skal gjøres, men det er fullt mulig å få dette til på Vestlandet. Så er det litt, hva trenger man av hydrogen? 30 tonn per dag, det er alle hurtigbåtene fra Trondheim til Rogaland.
Bilfergen Halhjem-Sandvikvåg, 16-19 tonn per dag, og en PSV, altså et sånt offshore-fartøy. Hvis du skal kjøre fra Mongstad til Statfjord, så bruker du sånn 2 tonn per dag. Jeg har tatt med den her da, for det er et av disse konseptene som det jobbes med nå rundt hurtigbåter. Så det er et av områdene der vi virkelig tror at det kommer til å skje mye på hydrogen fremover. For de skal gå fort, de skal gå langt, og de må være, derfor så er hydrogen et veldig godt alternativ her. Bare for å forstå disse tallene litt bedre, så kan vi se litt på hva som finnes av produksjon i dag. Nå kan dere begynne å regne, og så ser dere at i Europa i dag så er bare fergen Halhjem-Sandvikvåg ville brukt alt den flytende hydrogenet som finnes tilgjengelig i dag. Så det er ganske store energimengder dette jeg snakker om. Det er planer om og ønsker om å produsere dette her på Vestlandet. Tjeldbergodden har også et overskudd på 15 tonn, men det er uten rensing og CCS. Det bør man ha i bakhodet også. Ja. Så det krever fryktelig mye energi, og for å forstå litt, for komprimert hydrogen så er det sånn at man trenger 50 kWh for å produsere 1 kilo hydrogen. Og da brenner det med, da har man da 33,3 kWh tilgjengelig energi i den mengden. Det kan være greit å ha i bakhodet. Ulemper og fordeler. Det er flere. Det er ingen enkel løsning dette her, men det er en veldig god mulighet. Hvis man bruker ren kraft, er det utslippsfritt. Det er høy energi. Og dette her er veldig bra. Det kan brukes til hydrogenkjøretøy, som vi ser kommer i full fart innenfor flere, ikke bare innenfor personbiler, men også innenfor tyngre kjøretøy. Og oftest er jo havner et sted der man kommer inn med kjøretøy, tyngre kjøretøy, og en veldig god hub der man kan utveksle, og flere typer transport kan bruke samme energiform. Og det siste der er jo viktig for næringsutvikling i Norge. Vi har masse overskuddskraft i dette landet her. Energi effektiviserer vi, og skal ikke gå inn i hele ny energidebatten her, men så er det muligheter for å produsere mer ren energi også. Så dette kan bli både på infrastruktur og fartøy, så kan det bli en viktig del næring for Norge. Men så er det dette her. Hvordan kommer vi i gang? Hvordan får vi de volymene som skal til for å gjøre dette lønnsomt? Vi ser at det er lite produksjon i Europa i dag, og vi anslår for å få i gang flytende hydrogenproduksjon, så må man kanskje opp i så mye som 15 tonn per dag. Så det er ganske mye. Før den tid så kan man benytte komprimert. Der trenger man ikke like mye, men man må få dette til å gå rundt, så da er det viktig at man produserer et sted der det er forbrukere som trenger dette her. Prisbildet, det kommer andre etter meg tilbake til. Og så er det dette her med plass. Det gjelder både på fartøyen, men det kan også være et problem i trange havneområder. Og så er det at det enkelte deler av verdikjeden der man trenger fortsatt mye utvikling av nye løsninger. Vi har tro på dette her, men det enkelte deler har en lang vei å gå, spesielt for flytende hydrogen. Komprimert, der er det mye mer rett på. Det var egentlig, det var litt kjapt, det jeg hadde tenkt å si. Takk for meg. Tusen takk, Hilde. Vi kommer litt tilbake til det etterpå. Som du var inne på, skal man ha en hydrogenverdikjede, så må man også ha produksjon av hydrogen. Og skal det gi klimamessig mening, så bør den være utslippsfri. Og det er mange som ser på muligheten til å skape verdier av produksjon av hydrogen, blant annet Gassnord. Aksel Kjærvheim, leder av forretningsutviklingen Gassnord. Er det mulig å få lønnsomhet i produksjon av hydrogen i Norge? Vær så god. Først sier jeg god morgen da, og takk for mat. Og takk til Klimastiftelsen, som er veldig flink til å lage sånne komprimerte, gode samlinger. Jeg kommer fra Gassnord, og Gassnord er det vi som var først egentlig i verden med å levere LNG til skip i en kommersiell skala. Og LNG leverer vi fortsatt mye av, og det fjerner jo lokale forurensninger.
NOx. Og nå jobber vi med et prosjekt som skal da også fjerne CO2, og dessuten være med til å elektrifisere skipsfart. Det skal jeg fortelle litt om. Dette er ikke et vedtatt prosjekt. Det er et som vi jobber med, og som er avhengig av at samarbeid med flere parter. Men det kom såpass langt at vi ønsker å fortelle om det, sånn at vi kan jobbe sammen om å få det på plass. Det er på engelsk, da er det praktiske grunner, men det er jo ikke noe problem i dag. Det er jo sterke krav som er satt, sant, om å ta ned utslippet til 40% innen 2030. Og det betyr at vi må gjøre det som en på Vestlandet er god til. Vi må altså bare sette i gang. Og vi ser at vår rolle i den kjeden, det er hydrogenproduksjon og hydrogenleveranser fram til båt, når det gjelder skip, men det kan selvfølgelig også være til trailere, men fram til båtsiden. Og vi tenker at vi kunne godt ha laget hydrogen fra naturgass, men det er ikke det som er vårt konsept, fordi at vi har ikke på plass noe CO2-lagring, så vi tenker skal dette her funke nå, så må det være CO2-neutralt, og da er det med elektrolyse. Så det som er vår tanke, det er også, vi synes jo det er flott at en tar landstrøm, flott å putte det på batteri, så langt det funker, men så er det jo en balanse der, når du skal langt, og du skal fort av gårde, så blir ikke det praktisk å ta alt på den måten, og da tenker vi at resten av strømmen som en trenger, det kan vi jo putte inn på en tank, og så kan vi levere det ombord, og så kan vi la det bli strøm igjen ombord. Og der går han 100% på vannkraft. Så vår kjede, det er jo da utgangspunkt i en samarbeidspartner på kraft, så er det elektrolyse, flytende gjøring, distribusjon og bunkering. Det er jo en kjede som vi er vant med på LNG, ikke sant? Vi har jo gjort 20 000 bunkeringer nå på flytende naturgass. Så dette er ikke det samme, men det er mye likt også. Så er det jo det som ofte er utfordringen, det er jo kostnad. Og det har vi jobbet mye med, og ambisjonen vår nå, selv om vi ikke er i mål, det er å få det til en kostnad som er sammenlignbar med biodiesel, kan man si. Altså andre generasjon biodiesel. Og da føler vi at vi har kommet så langt at du kan si at en kan ønske seg enda lavere, men da er en kommet så langt at det bør ikke være noen hindring for å komme i gang. Så har jo DNV GL laget en rapport, som sikkert andre kanskje skal si mer om, men der er det jo kartlagt hva volym det er som er en mener tilgjengelig det første året frem til 2030. Så det er 18 000 tonn som er markedet vurdert der på skip, og så 37 000 tonn på landtransport. Så det vi ser for oss etter hvert flere produksjonsanlegg. Det jo, som har vært nevnt her, så bør det opp igjen 15 tonn per dag, og det er det vi ser på nå, 15-20 tonn per dag, men vi tror det kan komme flere slike anlegg. Vi tror ikke det er nødvendig å vente til anlegget blir større, for det er relativt effektivt når du er oppe i den størrelsen der. Så vi tror det kommer flere av dem etter hvert. Vi vil begynne med ett i planen, og så vil vi bruke da det vi kjenner til, bil og båt, for å få det rundt. Så det var det jeg ville fortelle om. Takk. Bare behold den på, så kan vi ta et par spørsmål. Ja, Hilde, du er inne på det. Det er både ulemper og muligheter, altså utfordringer. Hva er det som er det aller mest krevende for å få til en verdikjede med hydrogen i Norge, sånn som du ser det i dag? Skal jeg sikkert liksom svare på det? Jeg tror det kommer litt an på om du spør om flytende hydrogen eller komprimert hydrogen. Men la oss starte med komprimert. Der handler det egentlig bare om å finne det riktige stedet å produsere, få produksjonen. Få produksjonen, det er masse initiativer der ute.
finner riktig prosjekt når putter seg sammen, så får man det til. Det er jeg helt sikker på. Når det gjelder flytende, så er det litt lengre læret å bleke. Det er teknologisk litt mer komplisert, men det er fullt mulig. En annen ting som er også en barriere, er jo, som jeg ikke minner på, er prisen. Altså, vi har jo beregnet i et prosjekt at hvis man ser på en hurtigbåtrute i dag, så man betaler 20% mer for drivstoff hvis du skal gå på hydrogen, sånn som prisen er i dag. Og dette kommer av at marin diesel er fryktelig billig. Så prisen er sånn at kan du gå på batteri, så vil det være en bedre løsning? Ja, ja, hvis du kan det. Så det er jo klart, energieffektivt og så videre, så bør man kanskje vurdere det. Men det er veldig, veldig mange ting. Vi så jo litt på forbruksmengden og energimengden som skal til der. Det ble også vist hos Corvus. Da er ikke det mulig. Så man er nødt til å finne ut hvordan man løser den floken der også. Gassnor er et gasselskap. Hvorfor hydrogen fra vannkraft og ikke gass med CCS? Men hydrogen er jo en gass. Så det er jo lurt at gasselskap driver med det da. Så vi har bare... Men vi kan ikke... Det er klart, i dag så er det nødvendig å levere løsninger som har... Når vi fjerner karbon, ikke sant? Og da er hydrogen en effektiv måte å gjøre det på. Samtidig så bidrar det til å spille på lag med landstrøm for det i en elektrifisering av skip. Så det er så enkelt som det er. Og dette anlegget deres, når kan det realiseres? Målet vårt er at det skal være leveringsdyktig i starten på 2023. 2023? Ja, ok. Potensialet som på sikt i forhold til hydrogen, og hvor, altså nå ser vi batterier, de har bare en viss rekkevidde hvis vi tenker inn forbi hvilke chipsegmenter som det egner for. Hvordan er det for hydrogen? Altså, hvilke chipsegmenter er egnet for hydrogendrift? Det er et vanskelig. Altså, man må jo begynne med den nærmeste skipsfarten først, egentlig. Og de lengre skipene skal kanskje, altså de som, hva det heter, jeg burde ha et riktig ord på dette, men de som skal gå veldig langt til store, store containerskipene, de skal kanskje gå på helt andre typer drivstoff. Det kreves, hvis man skal bruke fornybar energi til å produsere hydrogen, så skal det fryktelig, fryktelig mye energi, fornybar energi til. Så derfor så er jo selvfølgelig gassreformasjon med CCS en viktig løsning her, og da kan man kanskje også komme ut til andre typer fartøy. Men jeg tror det gjelder å begynne med hurtigbåtene, fergene, PSV-ene, og så bygge seg opp derifra, og så kan man ta de store slutt. På litt lengre sikt, hvor langt tror du dere kan gå? Det som Gassnor er best på, det er, jo, hun er mye bedre å se hvordan verden blir om 30-40 år. Vi vet ikke det. Vi er mer på det å lage løsninger som funker i de neste 10 årene, kan du si, fremover. Så får vi se litt grann hvordan fremtiden blir. Jeg har respekt for at jeg levde en stund nå, og jeg funnet ut at det ikke er så lett å spå om fremtiden. Jeg skiller dette og spå bakover. Men vi tror at dette her vil, på samme måte som vi har sett på LNG, på samme måte som vi har sett på batteri, de begynner ofte med ferge og, her, og hurtigbåter. Der har du myndigheter som kan sette krav, sette forventninger, og som har en motivasjon til å få fram gode løsninger. Og så vil dette her, når folk har sett det demonstrert, så vil de begynne å spinne av utover. Og hvordan den utviklingen vil gå, det er ikke så lett å si. Personlig tror jeg at vi vil se veldig mye hybride løsninger i året som kommer, og da vil vi ta retninger som ikke vi vet enda. Men det er jo lett å tenke på at for eksempel cruisefartøy vil kunne være en neste step, ikke sant? Men dette er dyrt i dag. Hva trengs av rammevilkår for å realisere dette? Vi tror at flytende hydrogen kan leveres til samme kostnad som biodiesel. Og så kan du si, er det dyrt? Det er kostnadsnivået du må rekne med i fremtiden. Sant? Så det, jeg tror ikke det er så dyrt som vi tror. Og jeg tror ikke det er så vanskelig som vi tror heller. Hilde? Ja, jeg tror også karbonprising og disse tingene vil virke ganske kraftig inn her også etter hvert. Og så ser vi også at det er avgiftsledd på marin diesel i dag, så vi ser det på vei oppover, så henger sammen med utslipp. Så hvis de fortsetter å bli høyere, så er det helt klart mulig. Og så er det Norge og Vestlandet sin rolle å gå først. Det er ikke Norge og Vestlandet sin rolle på ren shipping og vente til det er demonstrert i andre land. Ja, for det er verdier også her å tenke på. Ja, vi har masse arbeidsplasser, masse kompetanse som egner seg veldig godt til dette her.
Ok, takk skal dere ha. Når det ble sagt at nå må vi bare gjøre det vestlendingen gjør best, nemlig å sette i gang, så var det flere av politikere som skal panelet på, som nikket og smilte. Det var noe de kjente seg igjen i. Er det noe nå som brenner inne med et spørsmål til en av de som har vært oppe på scenen så langt? Som virkelig, virkelig vil ha svar på et eller annet? Det er det ikke. Men hydrogen og batteri, det er jo to teknologier som vi ofte har diskutert, og som er fremme i debatten om skipsfart. Ammoniak, det blir jo først og fremst brukt i produksjon av kunstgjødsel. Men kan det også være et drivstoff? På stadig flere konferanser, stadig flere artikler, så leser man om ammoniak, som stadig flere aktører peker på at kanskje det der løsningen ligger. Og nå skal vi få to presentasjoner fra ulike ståsted. Først ute er Bernt Skeie. Han er administrerende direktør i Prototech, som jobber med energisystem og maskinering innenfor romfart, grønn energi, olje og gass, maritim næring, you name it. Bernt Skeie, du skal svare på hva er det som gjør ammoniak til et potensielt drivstoff? Takk for det. Hører du meg? Nei, topp. Okay, har full kontroll. Yes, ja, jeg har fått et klart spørsmål, og det er jo veldig flott. Og når det er sånne plasser, så er det gjerne sånn at du får ikke alltid så klart svar. Så jeg tenkte jo at da skal jeg prøve å bare begynne med svaret, i utgangspunktet. Mitt svar. Og det er jo egentlig litt det vi ser her. Altså, på kort sikt i denne settingen her, så tror jeg at ammoniak er egentlig det eneste fuelet som kan gjøre deep sea shipping. Altså den grønne delen her, som du ser på kartet, den krever en energitetthet på fuel som gjør at du er i stand til å bevege deg over litt lange distanser over lang tid. Og mens alt som er rødt, du ser disse korte trade-downene som går, batteri, hydrogen, jeg er jo veldig stor forkjemper for disse teknologiene, nullutslipp, og de kommer til å dominere langt på vei, men når vi begynner å se på disse aktørene som vi jobber sammen med nå, Oddfjell og Wärtsilä i forhold til store, lange transporter, så møter vi noen begrensninger i forhold til selv flytende hydrogen. Og det går i utgangspunkt veldig mye på energitetthet. Altså hvis du skal gå på flytende hydrogen, så får ikke du plass til last. Og det er jo et utfordring for en reder. Og så er det noe med selvfølgelig produksjonskapasitet, som andre har vært inne på her, og tilgjengelighet i de havnene som folk opererer. Så i en sånn setting så tror vi at ammoniak, og da grønn ammoniak for fornybar, er et ganske interessant fuel. Hvis du ser på disse ulike drivstoffene som er tilgjengelige, så er det klart drivstoff skal gjerne frakte med seg så mye energi som mulig, og da er det hvor mange hydrogenatom de tar med på veien er viktig. Liquid biogas, produsert power to gas, er jo egentlig veldig effektivt, sånn som vi ser det. Så har vi flytende hydrogen, og så har jeg da ammoniakken til høyre her. Noen stikkord som går litt på både håndteringen, energitettheten, og egentlig dette som går på sikkerhetssiden i det. Det er jo at LNG har jo Norge en lang og stolt historie. Du må ned på 163 minus. Det har han håndtert bra, og det har en veldig bra tetthet i forhold til liter fuel. Når det gjelder kilo også, så er det på en måte en helt strålende aktør. Hvis vi går på hydrogen, så er det klart at 253 minus er noe mer krevende i forhold til alt som går på material, håndtering, følging og alt som ligger rundt det. Det er også mulig, det blir gjort i dag i mindre volym, men det er kostbart, og du har en del utfordringer på veien der. Her står det også at per liter selvfølgelig klarer du å komprimere det, så er det egentlig mindre energitett. Altså du får med deg mindre kraft i en liter hydrogen. Per kilo så er det mye, for det er verdens letteste stoff, så da har du hatt en vanvittig energimengde. 33,3 kWh står det her. Det er da før du tar hensyn til tankene og utstyret for å holde det på den nivåen. Så det er liksom, det lyger litt grann det der bildet der i forhold til sammenligningen med ammoniak.
Men det du ser med den at på nesten normale temperaturer og tryck så håndterer du ammoniak i dag. Det jo selvfølgelig det mye mindre eksplosjonsfare, som veldig mye forbundet med dette som går på hydrogen. Du har giftig gass. Det jo ikke så veldig bra, men det har han håndtert gjennom hundrevis av år allerede, og det finnes regelverk og sikkerhet. Noe som igjen tilser at dette kan tas i bruk litt kjappere enn en del av disse andre fuelene. Og den har en energitetthet som gjør at du faktisk løser akkurat det der enn at du kan gå i selv de lange tradene med dette her. Og det, tettheten i drivstoff er en ting, det andre jo forbrenningen, eller brenselcellene som vi jobber mye med. De så effektive i den settingen her at du oppnår ikke samme distanse som et tradisjonelt LNG gjennom en brenselløsning basert på ammoniak. Og det litt det samme som vi man kommer til å snakke litt om dette her etterpå. Altså, ammoniak jo allerede veldig fleksibelt i forhold til bruken. Det finnes, du kan bruke det i tradisjonelle maskiner. Får vi vite litt mer om her etter hvert. Du har en metode som går på tradisjonell, altså samme brenselceller som går på hydrogen, men da det cracking involvert. Litt mer kompleks prosess, ikke fullt så høy energieffektivitet, mener vi, som det alternativet som vi jobber med, sammen med Yara og Wärtsilä og Carnival Cruises, inn og kjekker på litt nå. Det egentlig direkte på SOFS, altså en høytemperatur brenselcelle som kan kjøres direkte på ammoniak fra grønne kilder. Det en løsning som et enkelt system. Det selvfølgelig høy temperatur og sånt, men det der vi tror at du kan få mest ut av minst og raskest per i dag. Så det begrenser erfaring på dette her. Vi begynner liksom på labskala, det jo der vi jobber PT. Men vi har planer om å kunne oppskalere dette relativt kjapt, og det jo egentlig kanskje litt det jeg sa i første, at grunnen til at dette kan være interessant jo nettopp dette tilgjengeligheten også. Her ser du at disse grønne, det LNG, det har jo begynt å komme de siste årene. Folk begynner å bruke, det kan dekke de fleste hovedhavneanløp. For Oddfjell, som vi jobber med også, så jo LNG et veldig godt case. Da med karbonfangst. Det en annen teknologi som jeg ikke skal si så mye om, men klart, LNG tilgjengelig. Ammoniak de røde prikkene her, det finner du i alle verdensdeler. Og det som Hilde vel var inne på her, volymene, altså i EU nå, så det rundt 20 millioner tonn. Egentlig ammoniak som blir produsert i dag. Og det altså 430 ganger så mye som det flytende hydrogen, PT. Og det klart, den oppskaleringen der, den tilgjengeligheten, den viktig. Flytende hydrogen blir en del produsert borte i Asia og Japan, selvfølgelig, og det kommer til å komme, så jeg veldig tilhenger av det, men i det korte løpet, hvis du skal gjøre noe som betyr noe for deep sea, så tror jeg at ammoniak kan spille en veldig viktig rolle. Her en liten sånn oppstilling over fordeler og ulemper med de ulike fuelene. Om det LNG eller liquid biogas, det jo enda bedre hvis det det. Og kombinerer du det med fangst igjen, så kan du jo få negativ karbonavtrykk her. Litt av poengene med, hvis vi fokuserer på ammoniak da, er at det nettopp det at det lar seg produsere, altså kraftressursene fornybare jo tilgjengelige med sol og vind og vatten overalt. Han har allerede demonstrert oppskalering i forhold til produksjonskapasitet. Det blir produsert 180 millioner tonn i året per i dag. Og den har et potensial til å bli helt grønn med utgangspunkt i fornybare kilder og kan bli brukt i veldig mange forskjellige teknologier for tradisjonelle motorer til brenselceller og termalmotorer, som det står her. Det finnes noen utfordringer også i forhold til ammoniak. Og det sikkerhetsdelen, altså du skal håndtere det. Vi har med oss Wärtsilä gjengen på å håndtere det hos oss, så de mener jo at det der lar seg håndtere. Fuelkosten fortsatt høy, hvis du skal bruke den sammenlignbart, til i hvert fall til LNG og til olje. Og så har du dette med aksepten blant publikum, da, at vi kan bruke dette som også et fuel for båter, om det last eller transport. Men jeg går ikke gjennom alle delene her for de andre fuelene. Det kan du egentlig kjekke på litt. Jeg tror det blir gjort tilgjengelig senere dette her. Men det der med at det en god måte å lagre, ikke minst å transportere energi, det jo liksom litt der vi startet diskusjonene i sin tid i Japan
med i forbindelse med Tokyo OL og dette med å få nok hydrogen til, til Japan, da var jo det en lagringsform. Om du da kan bruke den lagra grønne ammoniakken direkte i en brenselcelle, så gir det egentlig veldig høy energieffektivitet også. Og tettheten er bedre enn en hydrogen. Lagringsbiten er enklere å håndtere, både i forhold til temperatur, trykk og avgassproblematikk. Og regelverk og sikkerhet er på en måte i mye større grad på plass i forhold til det som vi ser på de andre alternativene. Så vi ser på dette da som et mulig nullutslippsalternativ for deep sea, som er, utgjør en veldig viktig del av shipping sånn i sjøen. Yes, takk for meg. Tusen takk, Verge. Du kom opp igjen etterpå. Som han sa, alle prestasjoner de blir lagt ut på klimastiftelsen.no. Ikke så veldig lenge etter dette møtet. Da kommer man også finne opptak fra, fra de ulike innledningene. Nå skal vi få besøk fra Danmark. Neste innleder han heter Kjell Åbo og er direktør for nye teknologier i selskapet MAN Energy Solutions. Og det er et konsern med 14 000 ansatte globalt som eies av Volkswagen, som de fleste av oss har et forhold til. Og utgangspunktet er jo at skal ammoniakk brukes som flytende drivstoff, så trengs det også motorer som kan håndtere dette drivstoffet. Og det er der Kjell kom inn. Så da gleder vi oss til å høre hva du har å fortelle oss. Yes. Vær så god. Thank you very much. Er det i orden, jeg snakker det på danglish? I take it on English, maybe that's better, a little bit. A little bit about myself. I'm coming from MAN Energy Solutions. Before we were called Diesel and Turbo. Now diesel is not so good a word, so it's Energy Solutions instead. We are owned by Volkswagen, and again, that's maybe one of the reasons. We are not. We are totally 600,000, I think, in this organization. What I'm talk about is how practically we can use the ammonia in our engines. I come from Copenhagen. We are about 1,300 employees there. We are designing and developing the two-stroke engine and have been the major player for the last 25 years when we talk about the huge, large monsters of engines. We talk about engines which are have a weight of more than 2,400 tons. That's the biggest one for container vessels and so on. But just to give you a little bit of impression of what we are talking about, it consumes more than 220 tons of fuel oil per day for such an engine 12-cylinder. So it is big monsters, and they also pollute a lot, even though you could say it is close to 90% of all the handling of goods is actually by the water. So this is the engine. This is just a middle-sized engine. What I'm going to, this is a normal fuel oil burning engine, you could say. This is what we add on if we use gaseous gases or liquid gas for our engines instead. We in a cross section now, because in 2020, as you know, we have a limitation on sulfur content in the fuel oil, and we will go from these 300 million tons of heavy fuel oil used in marine with an average of 2.5% sulfur down to 0.5% sulfur. That's a huge, you can say, change in the supply chains, refinery processes and all that. And this is also a step for looking into more and different type of fuels. But one thing is for sure, and have learned me to my 36 years in the company, that is that nobody can afford to be green alone. So regulation is the way forward if something has to be put into perspective. NOx reduction we take care of on the engine itself. SOx reduction we just talked about. Scrubbers, we'll come a little bit back to that. Not too much because, of course, this is about ammonia. Previously, it was mentioned what IMO, they have of target here for 2030, 2050. And also for greenhouse gases, VOC, and also methane slip. What we can burn today? Residual fuel, this is what 99% of our engines, this is the 300 million tons of heavy fuel oil, distillate, ultra-low sulfur fuel also, a petroleum product, methane, methanol, LPG, and ethane, biofuel, and we can easily put here ammonia. It's based on the same diesel principle
sorry, same technology. It will take 2 to 3 years to develop, and then we can also do that. Same efficiency of the engine. We, of course, when we talk about the different fuels, there are different things, but it is basically on the handling side, because on the engine itself, it is, as you saw, these small components, which is an add-on to the normal fuel oil burning engine, and again, still the same efficiency. Hydrogen, as mentioned before, is also something that we can accomplish. It will take more time to deliver, but again, we consider the handling, thank you, is a gin. Sorry, thank you. And of course, it's handling that is the biggest issue when it comes to that. Also, battery was mentioned here, and I think it was a very good presentation before about batteries, and it is really important to acknowledge that when we talk about ocean-going vessels, the main engine as a battery is a no-go. If we take an MR tanker, which is a middle-sized tanker, and the cost for that is $35 million, then it will take 82 times the price to buy for the batteries for a 40 days ride for such. So that's a no-go. But we are looking at it on the genset side, and you're building up, you can say, electricity combined diesel engine and battery concept. What we do is we have a pilot oil we inject, and then when it is ignited, we inject whatever type of liquid gas or gaseous gas into this flame, and we obtain a process which is not sensitive to the, you can say, the specific fuel, and we know exactly when it is burning and no knocking and so on. We have looked into ammonia. We are now in a process with different companies to find out how we can go further. We will also, like as many others in this industry, to be number one, but still the market have also to show that it is potentials out there. You have seen with the LNG, the methane engines is coming up now, and it's, but there is an abadabai, because IMO is now also looking at footprint, and is gas, LNG, liquid gas, is that really that good compared to fuel oil? I think that gas will be an intermediate fuel. It will not be the end, because we will not be carbon free by using gas, not for sure. So that's things to think about, and we are, as just mentioned here, we are doing a lot to try to come in to this technology. Yeah, it's just, it's already mentioned before, the differences, the safety aspects and so on. But when we started a few years ago to develop the methanol engine, it was not something the Classification Society were prepared for. But as it has up investigations and so forth, no problem. And we think and we believe the same for ammonia, to be quite honest. It can be handled. There are different processes. I think actually this is the wrong presentation, but it doesn't matter. It's just a little bit longer, so I go, no, it's okay. So when it comes to the handling system and so on, of course the fuel gas supply system has to be different. But also here, the engine builder, engine designer, and the fuel gas supplier, they need to go together and work together, especially in the hazard investigation we talked about before. It seems maybe a little complicated, but when it is a liquid gas, for instance, as it would be if we used ammonia, it's actually more simple than if it was a methane gas system and so on. We don't have the same tank systems, complicated, we have pumps, not geogenic pumps, and so on. When it comes to NOx, we can actually use ammonia in the process. Today we use urea. First time I was in charge of a group that was installing an SCR, that was in 91. And at that time, and since then, these vessels have been operating with ammonia in the engine room, one pipe down to this system sitting on the engine itself, and it has been working all these years. So ammonia is still in the engine room already, you could say. My end conclusion here will be that historically ammonia can easily be used as a fuel.
the engine development, we will start when the market is there. And development time will be about 2 to 3 years. And you say, why do you need that? That's because we also develop other things, so we have to put it in together. If somebody came and said, I want 10 engines and I want it now, then it will maybe just take a half a year. Just a little bit about what is needed. Ammonium plant sizing example, 600 bar here, that's offshore, windmills and so on. You have a processing, and for 200 megawatt, you will get 24 tons per day, and it will lack for about 3 tankers, you could say, of operation. So, thank you. That was short. Tusen takk, Kjell. Skal vi få opp Bernt Skeie? Han står her. Ja. Jeg bare lurte på en ting, for at, dere heter jo før, altså dere, det diesel i navnet. MAN. Nei, ikke i navnet mye, nei. Nei, men dere har skiftet navnet. Ja. Ja. Men jeg lurer på, for de selskapene som fortsatt produserer dieselmotorer, hvordan ser markedet ut? Altså de som på en måte satser på konvensjonelle motorer. I think we have to split it up, and it's very important also in this discussion. It has been mentioned several times. If you go to batteries, you go to hydrogen or so on, you start with the ferry boats and so on. But there's a big difference between the local operating vessels and the seagoing vessels. Mm. That's a big, big difference. But the seagoing vessels, that is where you can say a lot of pollution is coming up when it comes to CO2 and greenhouse gases and so on, in volume. Mm. And og dere begge enige om at ammoniak, det for deep sea shipping, først og fremst? Eller kun? Not necessarily only that. No? It could be, yeah. I would say if you, because you have to produce ammonia white in order to not have the carbon molecule, then it's maybe very smart to have it, you can say, coast-going or close-going vessels which can go in and take the ammonia directly from the plant, where they have solar cells or wind farms or whatever. Det er klart at det en fordel at den oppbyggingen, skaleringbarheten som du har, altså det veldig lite som skal til for å øke produksjonen av ammoniak. Jeg tror 5% av skipsgående flåte, eller havgående flåten, hvis den går over på ammoniak, så trenger du faktisk 50% mer ammoniak enn det som tilgjengelig I dag. Og da det ganske stor volym. Så klart den der produksjonskapasiteten oppgår. Jeg tenker først at deep sea, for de har ikke noen andre alternativ I min mening, at der ammoniak en løsning, men det selvfølgelig hvis du da har skalerbarhet, produserer store volym, det tilgjengelig rundt omkring, så kan det også være et alternativ til flytende hydrogen og andre, altså på grunn av kost. Og hvis det grønt, så det jo litt det samme, hvem som vinner. Jeg tror vi trenger alt. Can I say one thing? Yeah, that's cool. One thing is important also that these solutions to be able to operate on ammonia can actually be introduced to older engines also. Hmm. Not the too old engines, but far the most of the engines out there can be converted to this solution if you find another type of like ammonia. Because you have to remember the lifetime of a ship is maybe 20 to 25 years. So there's these 20, 22,000 of those vessels larger than 2,000 TEOs out there, and they will still remain there for a really long time. So if you want to make an impact, it will not be tomorrow. Danske Maersk, det verdens største containerrederi, de før jul så annonserte de at I 2050 så skal deres klimagassutslipp være I null. Og så sa de akkurat det poenget du sa, at livsløpet for en båt kanskje 20-25 år. Så det betyr at løsningen som Maersk må ha på plass, må være på plass om kort tid. Ja. Ammoniak svaret som Maersk og andre deep sea rederi kommer til å satse på? I don't know. But I think that is definitely one of the solutions, because I don't see other than ammonia and to be, I think that would be the first one to go for, to be quite honest. Vi ser jo, altså sammen med Oddefjell, så ser vi på LNG da, og det jo litt, de også har et byggeprogram, og de setter produksjon ting nå, som skal leve I kanskje 30 år. Og det da forbereder seg på noe som kan
tas i bruk så fort som mulig. Og da er dette med LNG bare rett og slett på effektiviteten på brenselcellene. Det får jo ned utslippene. Det andre er jo hvis du kan kombinere det med karbonfangst, som vi ser på også nå, ombord. Og hvis det da er infrastruktur som kan ta imot flytende CO2 i havn, så har du på en måte en løsning der du også fra fossile fuel kan på en måte gå utslippsfritt deep sea. Men kan ikke det bare bli på en måte, jeg håper å si, en sånn soveputa for at vi liksom ikke skal få til det teknologiskiftet som man egentlig trenger for å kutte utslippet nok? Jeg tror at det veldig mange som jobber nå med alle teknologiene for å komme så fort som mulig fram. Så jeg tror at alle bidrag, om det reduksjoner eller nullutslipp, vi trenger alt. Og, ja. Norge verdens femte største skipsfartsnasjon. Jeg tror vi nummer seks. Så nummer seks. Så poenget at det andre også som har denne type diskusjoner. Hvordan vil du si markedet der ute? Altså, hvilke andre aktører, hvilken teknologi? Er det masse snakk om ammoniak? It could be other types of technologies, of course. But fuel cells have been discussed for many, many years. And still it will take a long time before they can be able to produce the power needed for the seagoing vessels. Mm. So I think we have a belief and a hope that the diesel engine still will remain for many, many years as the most efficient way of doing it. Mm. So. Ja, når vi jobber jo med brenselcelledelen selvfølgelig, så vi prøver jo å få den fram og oppskalert, og vi tenker modulært og jobber egentlig med det som vår første prioritet, da. Og gjerne da brenselceller som på høy temperatur, som gjør at du kan bruke, være fleksibel i forhold til fuel, nettopp for å ha størst mulig impact i markedet. Så når da rederi kommer til Prototech, så det du har i butikkvinduet, det er brenselcelleteknologien, og så på bakrommet så har du noe ammoniakprosjekt som du lokker med hvis du ikke interessert hydrogen. Ja, det rett. Hydrogen jobber vi jo med Norled og andre her på ting som skal ut allerede om kort tid, så det er liksom PEM-cellene som vi snakker om. Disse høytemperaturbrenselceller og de systemene er nok noen år lenger frem. Men ammoniakdelen i hvert fall, hvis du får tilgangen til grønn ammoniak, så har jeg tro på at det kommer kanskje først. Ja, det tror jeg. Kostnadene, hvis du et rederi i dag skal investere, hvordan er kostnadsbildet for ammoniak? I think the cost for the fuel gas supply system and the engine will be the same investment as it was for methane. Bit more maybe, but in that reach. Ja, nei, det range. Tror jeg er riktig. Selve ammoniakdelen, altså i dag så er ammoniak brun, sånn som den er tilgjengelig i dag. Skal du gå på grønn, så tror jeg en estimerer at du får en faktor 2 eller et eller annet på toppen. Så du må nok ha noe drahjelp av noen avgiftsbiter inn her for at du skal få nå parity, for å si det sånn. Ja. Men så sa du noe interessant. Du sa det at dette her, du understreket at dette er deep sea shipping først og fremst. Ja. Og man trenger regulering. Ja. Men så er jo problemet da med deep sea shipping, så har du både havnestat og flaggstat, og du er på en måte et vanskeligere domene å regulere enn den innrikssjøfarten. That's correct, but it's still what IMO is doing now. Yeah. Both on you can say NOx and on SOx, particulate is coming up, black carbon is coming up, and we saw the CO2 and greenhouse gases, VOC, and methane slip. So it has, and you're fully right, it has to be controlled internationally. You cannot make local rules, it will be impossible to. Another thing is, and I'll come back to that, nobody can afford to be green alone. And that's because it's a really competitive market out there. And we have for many, many years have opportunity to maybe gain 10% more efficiency of the engines by using the waste heat recovery system. But when a ship owner, he sees that it takes 7 years plus to have a payback. Mm. No way. Ja, nei, vi begynte jo egentlig utviklingen vår rett mot olje og gass og jobbe med Statoil og Shell med disse tingene her. Og vi synes jo at IMO-endringene, de nye IMO-kravene, er jo egentlig det som driver veldig mye shipping. Og det er derfor de har en utålmodighet, altså de må ha en utålmodighet, for de har ikke løsningene, de må ha de på plass. Og det gjør jo at vi vrir oss egentlig i den retningen at vi sannsynligvis nå utvikle løsninger for maritim anvendelse som etter hvert kan tas og bruke olje og gass. Tusen takk for at dere kom, Kjell Aabo og Bernd Skeie. Hvis noen vil lure ha mer spørsmål om ammoniak, så kan det være at de kan huke tak i dere etterpå. Tusen takk.
grønn skipsfart det står høyt på agendaen både internasjonalt og i Norge. Og for rederier så betyr fokuset på grønn skipsfart at de blir møtt med stadig strengere krav og forventninger til at de velger klimavennlige løsninger. Og derfor har vi invitert to rederier til å fortelle hvordan de navigerer i dette farvannet av litt modne og ikke helt modne teknologier. Og aller først, Norled, Lars Jakob Engelsen, viseadministrerende direktør. Dere er jo en av de ledende innenfor ferje- og hurtigbåtsegmentet, og kanskje det segmentet som den ligger her. Som lettest sånn sett, å få over på nullutslipp. Hvordan ser dere muligheten for å få en helt ren skipsflåte? Vær så god. Takk for det. Takk for invitasjonen. Jeg har 10 minutter, så la meg gå rett til kjernen. Dette er jo Emme van Peer, som har blitt et ikon for en rask forvandling av fergebransjen. Fra grått til grønt, hvor van Peer innen 2022 ble etterfulgt av 72 elektriske ferger. Det er jo et lite mysterium hvordan alle klarer å ha forskjellige tall på hvor mange elektriske ferger vi vil ha 3 år inn i fremtiden. Grunnen til det er at en kombinasjon av nybygg og av eksisterende ferger som blir bygget om. Vårt tall er 72. Det er det samme tallet som Statens vegvesen har. Og det betyr at bransjen blir vesentlig forvandlet. Men det betyr ikke at vi kommer helt i mål. Fordi det er ca. 200 ferger i Norge, så vi løser en del av problemet med batteri, men vi løser ikke hele problemet med batteri. Og så skal jeg komme frem til hvordan vi skal løse hele problemet. Men først, hva kan vi lære av det som har skjedd innenfor for batteri? Og da er det sånn at grunnen til at vi får denne forvandlingen basert på batteri, er at Emme van Peer ikke bare er en grønn suksess, men det er også en operativ og kommersiell suksess. Sånn? Det er en udiskutabel grønn suksess, men det er også en udiskutabel operativ suksess. Her ser dere regularitetstallene. Emme van Peer er akkurat like god som med hvilken som helst konvensjonell ferge. Og så en del av bildet at selv om den er en udiskutabel suksess i dag, så var det ikke en udiskutabel initiell suksess. Når man gjør noe så vanskelig som dette, så er det helt klart at det er masse on-site adjustment, som det heter. Fergen må på plass på sambandet, og så er det masse sånn tuning i en innledende fase, masse tuning av kapasitet underveis, og så sitter det. Sånn fungerte Ampere. Det vi har sagt nå, det er at vi skal gjøre hydrogenfergen til et nytt ikon. Med det mener vi at den også skal gjøres til en udiskutabel suksess. Det er ikke nok at bare den comes into existence, og så vil resten gå av seg selv. Skal vi nå et resultat for miljøet, så må dette fungere. Det må være en god opplevelse for de reisende. Og derfor, la meg si meg en gang, jeg er fullstendig uinteressert i å fortsette en diskusjon om dette blir den første eller andre eller tredje fergen i verden. Så vi får helt igjen en invitasjon til et nytt polkappløp. Fullstendig uinteressant. Det som er interessant, det er å løse noe for miljøet. Og det gjør vi. Man gjør det grundig og skikkelig. Og skape en ny operativ suksess. Og skape en ny kommersiell suksess. Vær klar over dette. De fergerederiene som først la om til en progressiv grønn strategi, Norled var en av de, Fjordane var en av de, har hatt en fantastisk finansiell utvikling. Green is good, også for bunnlinjen. Grønne skiftet er en fantastisk forretningsmulighet for Norge, og så er det et komplekst landskap å manøvrere i. Så det er alltid sånn at vi får liksom denne invitasjonen til, ja, hvordan skal dere navigere i dette? Og da
det en sånn vanskelig balansegang. For på den ene siden så ønsker man å si noe interessant. På den andre siden så ønsker vi å holde på forretningshemmelighetene. Så vi skal prøve litt grann. Dette er det vi tror kommer til å skje. Så batteri løser korte samband. Så ble hurtigbåtbransjen i det korte bildet, den deles i to. Så det har vært en bransje, men nå ble det en bransje bestående av bynære samband, eller korte samband, og det vi kaller langhøl, altså langdistansesamband. De bynære sambandene, det vi allerede i gang med å løse. Vi elektrifiserer hovedsambandet på Oslofjorden i løpet av dette året. Vi løste Stavanger fra nyttår med biofuel. Vi løser nå Haugesund med hybride hurtigbåter. Så de bynære sambandene, det er fikset. De lange sambandene ble løst med hydrogen. Den første hydrogenfergen kommer i april 2021. Og så er det en grad av sannsynlighet for, men det kan ikke vi si med to streker under svaret, at vi kan løse de lange hurtigbåtsambandene også med hydrogen. Det er den muligheten vi ser inn i nå. Og da blir det, som det sagt tidligere her, antagelig en eller annen kombinasjon med batteri, men for oss fremstår hydrogen som den mest realistiske løsningen for de lange hurtigbåtsambandene. Og det er interessant. Nå er det annerledes enn de andre store fergerederiene, for vi er like mye et hurtigbåtrederi. Vi er nummer 4 på hurtigbåt i verden. Det er egentlig ikke fordi vi er så veldig store, men fordi det er en fragmentert bransje internasjonalt. Og det er en stor bransje. Mye, mye større enn fergebransjen. Og klarer vi å få til noen nye spennende løsninger der, så kan det være en interessant forretningsmulighet, selvfølgelig for oss, men først og fremst for den fantastiske leverandørindustrien vi har innenfor maritim sektor i Norge. Og la det være det siste jeg skal si i dag. Liksom, gjennom oljealderen har man liksom glemt det, man har ikke helt sett det, men leverandørklusteret innenfor maritim sektor i Norge er i verdensklasse. Den har en helt unik næringsstruktur. Jeg mener det jeg har sagt flere ganger. Den har en næringsstruktur som man finner to andre steder i verden. Det er produksjonsmiljøet i Hollywood, og det er Silicon Valley. Små bedrifter langs hele kysten som jobber sammen på en nettverksorientert måte. Utrolig fleksibelt. Fantastisk rask til å komme med resultater. Slutter aldri å overraske oss. Og det vi har fått til med batterifergen, som vi håper å få til med hydrogenfergen og med hurtigbåt, det er ikke først og fremst vår egen fortjeneste, men det viser styrken i det maritime klusteret. Så takk til det maritime klusteret, og takk for anledningen. Dette målet, ikke 50% i 2050, men 75% i 2030. Det gjør oss til en unik bransje, og det igjen har mye å gjøre med styrken i det maritime klusteret. Takk skal du ha. Et par spørsmål bare. Dere har jo en flåte på ca. 80 ferger og hurtigbåter. Hvor langt går det før hele flåten er utslippsfri? Ja, når det gjelder hurtigbåt, så er det litt krevende å svare på, på grunn av det jeg nettopp var inne på, at dette er en pågående prosess. Når det gjelder fergeflåten, så tror vi at teknologien vil være der. Og da kommer det veldig mye ned til to ting. Det ene er hvilke krav som stilles i anbudskonkurransene fremover når det kommer til de lange kryssningene. Og det tror vi igjen har å gjøre med hva det vil koste, som igjen har å gjøre med hvilken leveransekjede man kan få til for hydrogen i Norge. Så det kommer egentlig ned til en, hvilke krav som stilles i anbudskonkurransene, og så tror vi at en viktig driver for det er hva man får til på produksjonssiden for hydrogen, og hvilken pris man kan få til på hydrogen. Og så tror vi at det bør være mulig å produsere grønn hydrogen, slik at det kan bli et alternativ til biofuel, og det bør være også et politisk mål.
Nu har dere den färja som är under bygging och ska sättas i drift med flytande hydrogen ifrån 2021. Som rederi med ansvar för både säkerhet och driften att detta ska vara försvarligt och tryggt. Hur trygg är du på att detta ska gå bra? Vi hade inte gjort detta hvis vi inte var trygga. Vi är ett 164 år gammalt sällskap. Vi lever av att balansera ut risiko. Så när vi gör något så gör vi det med tillräcklig grad av trygghet på att vi får det till. Tack ska du ha. Vi skal fra ferger og hurtigbåter til de litt større passasjerskipene. Frode Herner, teknisk direktør i Hurtigruta. Hurtigruta har jo seilt langs kysten siden slutten av 1800-tallet, og ambisjonen deres jo å operere helt utslippsfritt. Spørsmålet hvilke teknologier vil dere da bruke, og når kommer det? Vær så god. God dag, mitt navn Frode Herner. Jeg Vice President Technical Department i Hurtigruten, på godt norsk teknisk sjef. Nå ser jeg jo det at dette her var ikke min sterke sitt der, ja. Ja, vi har listet opp litt i forhold til hva som kan være med å påvirke den, vår fremgangsmåte i forhold til å nå en utslippsfri kystrute. Vi har jo i dag fått anbudet på 7 av de 11 kystrutefartøyene som skal inn i rute fra 1.1.2021. Og for vår del er det jo viktig å møte det kravet som Samferdselsdepartementet har gitt oss, som er en reduksjon på våre egne tall fra 2015 på 25%. Og det er klart at for oss er jo det ganske mye reduksjon i CO2. Og da er det jo å se på dagens teknologi i forhold til å klare å løse den oppgaven da, som dette gir oss. Men det er klart at det gir oss samtidig et insentiv til å se på flere muligheter. Så vi har jo nå gått inn og sett på Lean-burn-motorer som produseres hos Rolls-Royce her ute på Håvik-Neset. Vi går for en batteriløsning. Og vi prøver å gå videre med en biogassløsning som vi tror er veldig bra. Litt av problemene våre så i forhold til en utvikling eller en utslippsfri tur opp etter kysten er jo nødvendigvis ladekapasitet i de forskjellige havnene og infrastrukturen til byene som vi har lengst liggetid i. Her vet vi jo at Bergen havn er vel egentlig den eneste som i dag klarer å gi oss ladestrøm. Og når de andre byene kommer etter, som Trondheim og Bodø og Tromsø og Kirkenes, det er vi faktisk litt usikre på. En annen ting som også er med på å gi oss en utfordring er jo selvfølgelig når vi skal ligge og lade. For vi klarer ikke dette her uten å lade batterier hvis vi skal gå på en utslippsfri kyst. Så må vi ha lengre liggetid og færre havner og mindre hastighet. Og det er klart at det er jo et dårlig tilbud for passasjerene våre. Det er det. Så her er en liten trade-off. Det blir noen kryssningspunkter, helt klart. Så det er klart, hva vil passasjerene og kundene våre akseptere? En ting er den lokale kysttrafikken, men det er klart vi lever jo også av å selge turisme på kysten. Og der er vi jo, har vi et bra opplegg. Ja. De lengste turene og det som er mest utfordrende for oss er jo i dag Trondheim-Rørvik, Rørvik-Trondheim. Der er det cirka 9 timer. Og det er klart at Folla er jo en strekning som vi er litt bekymret for selvfølgelig når vi skal gå på en litt annen type bunkers. Og det samme Hustadvik og Stadten. Det har vi jo sett nå i de siste. Ja, du fisk. Det har dere sikkert fått med dere. Vi har jo en administrerende direktør i selskapet, Daniel Kjeldam, som har vært i, tror jeg, i alle ender av verden og fortalt at vi skal gå på biogass og død fisk. Det er jo spennende, men det ligger jo litt press på oss litt lenger ned i organisasjonen. Men ja, vi ser at det er en mulighet, og heldigvis så klarer jo de nye typene gassbåter å håndtere dette her uten et problem. Så vi synes at dette her er en veldig spennende innfallsvinkel.
Og det klart at i forhold til metanslipp, som en av de store problemene som gassmotorene har, så jo CO2-ekvivalenten mer eller mindre nullet ut med en biogass. Men det klart, det jo tilbud og etterspørsel. Det vanskelig å lage biogass. Det en litt annen måte å gjøre det på. Det jo en fersk vare kontra en LNG som pumpet opp av Nordsjøen. Så vi jo litt nå i begynnelsen. I hvert fall vil vi nok ikke gå med de helt store mengdene med bio, men i hvert fall klare det som ligger innenfor kravet til samferdselsdepartementet. Men på sikt, og hvis de rette insentivene til stedet, så ser vi for oss at vi kan gå med en mye større andel av bio. Og det tror jeg positivt for alle. Så ja, det her jo en vei videre, tror jeg. Ja, den biogassen som de produserer i Norge, den god. Det som er kravene fra motorleverandørene, det jo en metaninnhold på over 94%, og det klarer de uten problemer. Så vi ser ikke det som et problem i det hele tatt på den teknologien som ligger til grunn nå. Det jo det en høy energitetthet, og det gir jo en carbon footprint som veldig god. Så holder vi på nå i disse dager og prøver å få på plass en infrastruktur sammen med en leverandør for å få leveransene opp og gå til 2021. Det klart, vi begynner jo nå med allerede Kong Haralds første båt ut med LNG-ombygging allerede i mars neste år, sånn at vi vil nok teste dette her også ganske snart. Så vi har inngått en del avtaler allerede, ja. Vi også jo litt interessert i å bruke den norske delen av leveransen. Vi har for dette prosjektet her, det 7 fartøy vi skal bygge om, det 6 til gass, og så tar vi med oss Vesterålen, en gammel dame bygd i 1983. Men de 6 fartøyene her, de vil alle få norsk utstyr. Mer eller mindre, fra ende til ende. Og det vi egentlig veldig glad for, at vi kan bruke bare norsk. Rolls-Royce sin siste utgave av den LNG-motoren, Leanburn, den har et veldig godt metanslipp. Han ligger faktisk under sjablongen til samferdselsdepartementet. Det vi jo glad for. Og som sagt, vi har jo begynt med landstrøm allerede. Vi har 5 fartøyer klargjort for landstrøm i Bergen. Vår tanke rundt landstrøm at det må skje fort, det må skje i en sammenheng der det blir like naturlig å koble landstrøm som det å fortøye fartøyet. Og da må vi ha en litt sånn automatisert prosess. Men vi ser nå at det fungerer veldig bra. Og da blir jo landstrømmen her som den tredje hjelpemotoren vår. Så vi kjører alle systemene våre ombord i båten på landstrøm. På det som på engelsk blir kalt for cold ironing. Og det klart at det mange fordeler med det. Lokalt utslipp blir jo mye mindre, men det også en bedre hverdag for de folkene våre som bor og jobber i maskinrommet. De kan jo gjøre en del reparasjoner, lekkasjer som de ikke hører ellers. Men ja, det var vel egentlig stort sett det jeg hadde lyst til å si om det. Et par spørsmål bare. Biogass jo ikke noe som veldig mange aktører egentlig ser på innenfor maritim sektor i Norge i dag. Hva årsaken til det? Det jeg litt usikker på. Jeg må jo ærlig innrømme med sånn som det lagt frem og sånn som det blir produsert, så synes jeg at det er rart at ikke det er flere som ser på det egentlig. For det er en god substitutt for de andre typene. Helt klart. Så, ja. Vi var litt overrasket selv at vi var tidlig på det, da, for å si det sant. Men sammen med batteri, landstrøm og hvis du hadde hatt 100% biogass, kunne du da kjørt utslippsfritt langs hele kysten? Mm. Hvor mye biogass trenger du da? Ganske mye. Eller forsiktig med tall, men det er klart volumene her blir krevende. Det er det. Vi har 11 dagers tur, og vi har 34 stopp hver vei. Det er ganske krevende turer vi har. Og det er klart at igjen, sikkerheten må jo komme frem forbi det meste her, sant? Med 600 passasjerer stort sett hele året rundt som vi har i dag.
per båt, så, så blir det, det blir litt viktig for oss å vite at alle går ombord tørrskodd og i land tørrskodd, så ikke vi. Men, men det store mengder bunker som skal til, det er det faktisk. Og de fartøyene er jo ganske store, det er jo det. Så, men vi håper jo at, at produksjonen av biogass øker så mye at vi klarer å spe på med mer. Det er jo egentlig det som er vårt insentiv i dette. Og hvem er det der vil gi signaler til det om? Jeg tror det gir signaler til de fleste som ser i den retningen, spesielt på kysten, det tror jeg. Så for lakseoppdrett for eksempel, så er det en god løsning? Ja, jeg tror det er en vinn-vinn for de fleste lakseoppdretter nå, at de får en del av, av avfallet sitt omgjort til en, en fornuftig råvare. Det tror jeg. På litt lengre sikt, batterier, landstrøm, biogass, er det andre teknologier som er interessante for Hurtigruta? Helt klart, ammoniak ser vi jo som en mulighet, og hydrogen tror jeg er per dags dato en, et stykke frem i tiden, men ja, jeg innbiller meg at LNG er mer eller mindre et stopp på veien for å nå de, de målene som er satt. Okay. Takk skal du ha. Da har vi fått ulike teknologier presentert. Vi har hørt også hvordan ulike rederi navigerer i dette terrenget her. Nå skal vi få opp politikere. Og da vil jeg ønske velkommen til Atle Hamar, statssekretær i Klima- og Miljødepartementet. Else-Mai Botten Norderhus fra Arbeiderpartiet, sitter i Miljø- og energi- og miljøkomiteen. Og Lars Haltbrekken, som sitter i samme komité for SV. Og når han er påkoblet, så kan vi også gi en applaus til alle sammen. Kan dere ta sete rundt bordet? Hvis jeg begynner med deg, deg Atle, altså nå, vi håpte jo lenge at denne datoren her, så kunne du da komme med denne handlingsplanen som har blitt snakket veldig masse om. Ja, håper jeg går, vet du. Men som er rett og dyrne, jeg skal ikke spørre når, men hva svar vil den handlingsplanen, vil den gi noen ny politikk? Og nå snakker vi om, håper jeg, innenrikssjøfart. Og da er det jo særlig tre fartøystyper som står for de fleste utslippene. Det er offshore-fartøyene, det er hurtigbåtene som vi snakker om, og så er det fiskebåter. Hva kommer regjeringen til foreslå for å kutte utslippene i disse fartøysegmentene? Godt spørsmål. Først takk for invitasjonen. Det er jo glittrende konseptet dette her med frokostmøte, komprimert og bra. God innlegg. Handlingsplanen for grønn skipsfart, den vil nok komme om relativt kort tid. Altså, jeg kan sikkert si at i mai måned så er vi klar, og det at vi måtte bruke litt lengre tid må du bare se på som et uttrykk for at det er ganske bra engasjement mellom flere departementer, og at det blir jobbet ganske bra med dette nå. Ja, du har tre typer fartøyskategorier som ligger på en måte i pipeline. Det mest opplagte som det er viktig at det skjer noe i nå, det er jo hurtig båtsektoren, fordi at de første anbudene kommer ut denne høsten her, og så ruller fylkeskommunene på, og vi har 100 samband. Og det som er interessant i det perspektivet der, hvis jeg tar mitt fylke, Sogn og Fjordane, så står altså disse hurtigbåtsambandene for 50% av klimagassutslippet i fylket. Og det er jo fordi det er jo enormt gammel teknologi, de bruker enormt mye drivstoff på de transportene, så det er en lavthengende frukt i forhold til og elektrifisere, og da handler det om at fylkeskommunen, som er ansvarlig for disse rutene, stiller de rette kravene, og så må på en måte virkemiddelapparatet følge opp, og der har vi jo flere ting som er kjent i dag. Det er det ene. Det andre det er at Venstre fikk en ganske bra formulering inn i Granavolden-plattformen, der vi sa at nå skal grønn skipsfart vurderes utifra fartøyskategorier. Og det er ganske viktig. For som vi har fått presentert her i dag, så er det sånn at one size do not fits all. Du må inn med ulike virkemiddel og reguleringer og tiltak i forhold til hva type fartøyskategori det er. Og da snakker vi om, vi snakker grovt sett om tre typer virkemiddel politikken eller staten kan bidra med inn her. Det ene som ofte er et litt tyngre løp, det kan sikkert dere bekrefte her også, det er skatteavgift. Går du inn der, så kan du påvirke ganske mye. Men da må man også rigge det sånn at ikke du ikke skaper uheldige virkninger i andre sektorer. Det er det ene.
Det andre det klassiske reguleringer, altså anskaffelseskrav. Der kommer også regjeringen i løpet av kort tid nå med en stortingsmelding om offentlige anskaffelser. Der, jeg kan si det sånn at vi har tatt godt tak fra vårt departement i forhold til å få inn politikk som drar dette i grønn retning. Og det tredje, det direkte støtte, der Enova, som vi har økt med 1,3 milliarder kroner siden 2013, nå på 3,1 milliarder, støtter både utviklingsinnovasjonsdelen, men også infrastrukturdelen. Du har ordningene i GIEK, Eksportkredit, Innovasjon Norge, Miljøteknologiordningen, som ligger der og treffer ulike segmenter. Og så har vi der vi rigger virkemiddelpakker som Pilot E og Pilot T, der forskningsrådet også kan være inne hvis det riktige typen prosjekt, og der du har en kjede av virkemiddel som treffer segmentet. Så vi jobber langs ulike akser i denne handlingsplanen, og håper den skal svare ut mål og retning og virkemiddel og tiltak på en del av disse fartøyskategoriene. Else-Mai, når denne politikken kommer, da, så skal dere reagere. Hva forventning har du til regjeringen? For det, man snakker nå om at de utslippene for innenriks sjøfart skal halvere på cirka 10 år. Og det betyr jo at på hurtigbåter så vet vi at det en del anbud, og misser du på en del av de anbudene, så er på en måte toget gått i 20-30 års perspektiv. Så det er jo veldig viktig at politikken, det er jo ikke eneste faktorer nå, men at politikken da treffer godt. Og hva forventninger har du da til regjeringen? Nei, altså det som utfordringen, det jo at du kan jo på en måte ikke bestemme hvilke løsninger og teknologiske løsninger næringslivet skal ta. Det klarer man å finne veldig godt selv. Det som viktig for oss er å stille de realistiske kravene for å få ned utslippet og bidra til at man har virkemiddelapparat og insentiv som er med å pushe at det går i den retningen. Og så skal vi legge til rette for en infrastruktur. Og det er klart at vi kan heller ikke legge til rette for all verdens ulike løsninger overalt. Så det er jo det som utfordringen, for vi har jo lyst til å være med i samme takter som næringslivet her. Men hvordan vi skal da kunne legge den rette infrastrukturen på plass hele tiden, det er jo selvfølgelig en utfordring her. Men det som jeg tenker er det ene, da, hvis du tenker bare nærskipsflåten, så er det klart at der er det ganske mange brikker som er legget samtidig for helt å få den effekten som trengs. Samtidig så er det så mange eldre båter innenfor det segmentet som gjør at det skal fornyes uansett. Og da må man være veldig bevisst på at man stiller de rette kravene. Og ikke minst rydde opp i avgiftssystemet, for konkurransen mellom bil og bane og sjø er ganske urettferdig, for å si det på den måten. Og det er også viktig at vi ser på hvilke ordninger vi legger til rette på det. Vi har hatt vragpantordning som regjeringen har innført, og som vi har pushet veldig, men den har ikke truffet, og da er det ikke noe poeng. Så nå har man trekt det tilbake, så jeg har litt store forventninger til å se hva er det man egentlig kommer med nå, da, som faktisk skal virke. Og jeg har ønsket at vi både har fått ut, har fått nye nærskipsflåten, samtidig som vi til og med kunne hatt et vraksystem i Norge, i stedet for å sende til India eller Pakistan eller et eller annet, om at vi faktisk kan tenke sirkulær økonomi i forhold til en god del av de tingene der, og få være litt frem på. Og så når det gjelder offentlig anbud, så mener jeg at man må være veldig tydelig, og det er man jo, fylkeskommunene har virkelig stått på her, både i forhold til ferge- og hurtigbåtanbudet. Og vi jobbet jo laget og Lars på Stortinget i fjor høst med kystruteanbudet, og mente at det var her var det mulig å kneppe til litt sterkere. Så vi opplever jo at Hurtigruta er ute og sier at her går det bra nå, nå er vi veldig grønne og sånn. Men de var ikke så glad at vi var veldig tydelige på at vi ville ha stramme krav når anbudet var, men det er veldig bra å se at her prøver man. Kan man stille spørsmål? For ofte på anbud så stiller man ofte de riktige kravene, men så har man alltid en livbøye, som for eksempel vi skal stille krav om nullutslipp, altså står det kanskje og lavutslipp. Og da blir spørsmålet, hva er lavutslipp? Sant? Noen hevder at LNG er lavutslipp, og så sier du her, mange av talerne har sagt at det er det ikke i et klimaperspektiv. Og så har du andre på livbøyen, som er sånn, hvis teknologien er moden. Så anbudet er ofte ambisiøst nok, men så har man på en måte en sånn sikring i bunn. Men det som er interessant da, det er jo, vil jeg i hvert fall si som politiker i energi- og miljøkomiteen, det er at miljøorganisasjonene og maritim næring går i samlet flokk egentlig. Man er så opptatt av å finne de beste løsningene,
Og vi jo liksom fremst i verden, og vi har et kjempestort ansvar for å faktisk ta tak. Men så det klart at utfordringen jo blant annet det som skal foregå i IMO, og de forhandlingene som skal være der, og få med seg andre land. Men på, vi jo ikke i front på alt, så at vi må på en måte, men det å også finne løsninger som må gjelde globalt, vil jo være en absolutt en eksportverdi og en næringsverdi for vår klinge. Og det at vi har kompetansen i hele din verdikjøen jo helt fantastisk og helt unikt. Vil vi bare stoppe der som har hørt på Lars? Hvis du skulle veldig kort bare sagt 2-3 punkt som du tenker Stortinget må levere på. Stortinget og andre politikere i Norge må bruke den offentlige innkjøpsmakten sin. En sentral årsak til at vi nå får 72 elektriske ferger var at Stortinget i 2015 vedtok at fylkeskommunene og staten skulle kunne kreve nullutslipp ved fergeanbud. Dermed så grep Stortinget inn i markedet, styrt markedet, og skapt et marked for nullutslippsløsninger. Og så peker jo du på noen sånne livbøyer som kastes ut. Det er lavutslipp eller hvis teknologisk mulig. Og så har du også en tredje, bør. Ikke sant? Fremover så er det kun nullutslipp som er godt nok. Og Else Mai var jo inn på den dragkampen som vi hadde på kystruteanbudet. Der lykkes vi ikke i første omgang. Men vi lykkes i andre omgang, for når vi så at vi tapt kampen om kystruteanbudet, så fikk vi i energi- og miljøkomiteen et enstemmig vedtak på at fra 2026 så skal alle krus- og turistbåter som seiler inn i turistfjorda eller verdensarvfjorda, gjøre det utslippsfritt. Dermed så, og dette kom akkurat tidsnok til de nye kystrutebåtene som skulle bygges, og de installerte større batteripakker, for de så at skulle de inn i Trollfjorden, som de bruker å gjøre, og ta med hurtigrutepassasjerene inn dit, så måtte det fra 2026 av skje uten utslipp, og da måtte det bestilles nå. Men den offentlige innkjøpsmakten er utrolig stor, og den er utrolig viktig for å skape markedet. Bare sånn en kjapp sjekk her. Altså, dette vedtak om at inn og ut av verdensarvfjorden i 2026 kan og, kun, turistfjord. Og turistfjord skal kun skje utslippsfritt. Er det noe som alle inn 2026? Er det noe som alle står lag? For det er jo en del fjorder og sånn havner som sier at nei, det vil vi ikke. Men er det noe som man er enige om fortsatt? Det vi har tak på, det ja. Men det er ikke noe sånn man begynner å reservere seg. Og er det noe som man bør utvide til flere fjorder? For nå, blant annet i denne byen her i Bergen, og i Oslo, tror jeg, så har jo kommunale myndigheter begynt å sagt at i vårt havnebasseng så vil vi også følge det samme. Altså er det, kunne man fått noe bedre system hvis, flere, hvis dette skal skje i flere fjorder? Kort. Jo, men jeg kan si, kort. Klima- og Miljødepartementet, vi har jo tatt et initiativ sammen med Miljødirektoratet og Sjøfartsdirektoratet til faktisk å begynne å utrede hva betyr disse kravene her hvis det skal innføres i alle fjorder, for da må det gjennom en type regulering og er det mye som skal skje frem til 2026 for at dette skal på plass. I år har vi jo innført dette med krav til NOx og svovel, kloak og gråvann. Ja. Det gjelder fra i år, så det skjer ting. Det er fart i denne utviklingen. Ja, altså, jeg har jo snakket med veldig mange til å si krusredere og si at ja, de må bare grine. Vi står for det vi har sagt, og hvis de ikke klarer å leve, så har de ingenting å gjøre. Det er altså så enkelt. Klart alle. Ja. Ja, det var et enstemmig vedtak i Stortinget. Og det er bra at Klima- og Miljødepartementet er i gang med det. Og så har vi jo sett noe som er veldig gledelig, og som vi kanskje ikke har sett før. Vi har fått en slags grønn misunnelse. For bystyret i Bergen sa jo, hvorfor skal ikke vi ha ren luft? Hvorfor er det bare Geiranger som skal få fordelen av dette, eller Trollfjorden hvor det ikke bor noen folk? Vi vil også ha muligheten til å stille disse kravene. Kjempebra! Bykamp, det fungerer også i sjøfart, ikke bare i fotball. Vi har en politiker til med oss, hvis teknologien står oss bi, og det er en konkret sak som kom opp nå i... Hun kjenner vi. Hun kjenner man. Er det lyd? Nei. Ja,
ok, vi dropper den. Spørsmålet hennes til høst så skal Sogn og Fjordane lyse ut hurtigbåtsamband. Og det vil de gjerne sette krav om nullutslipp. Men, sier de, med erfaring fra Hordaland når man hadde sine ferjeanbud, så påfører da fylket seg noen sånn pukkelutgifter, noen ekstra utgifter de første årene spesielt. Og hennes klare utfordring til dere det var at her må Stortinget komme seg i møte. Vi er villige til å stille krav, og de må nok lyse dette ut før statsbudsjettet for 2020 klart, så de må ta en risk. Men vil staten også bidra til at disse pukkelutgiftene blir dekket? Vi starter i motsatt Lars først. Ja, hvis du ser på vårt alternative budsjett for i år, så la vi inn mer penger til fylkeskommunene for å kunne stille krav om nullutslipp, nettopp for å kunne kompensere dem og hjelpe dem til å stille de riktige miljøkravene. Ja, vi har lagt inn 100 millioner ekstra for å bidra til akkurat det samme. Fordi at en ting er å stille krav, men den teknologien vi stiller krav om koster mer penger for dem som skal produsere, og da må vi være med å backe, og det har vi hatt forslag om lenge. Men du sier 100 millioner? Ja, jeg tror det var det sist nå, det jeg litt usikker på. Det kan hende det var mer, men det var i hvert fall året før, og vi er på samme linje. En annen ting som jeg har lyst til å si, det at vi har i dag en miljøteknologiordning innenfor Innovasjon Norge som har vært veldig populær og som har vært veldig bra, men den bygger kun på ny teknologi. Og når jeg ferier rundt og snakker med leverandørindustri, verft og så videre, så er jeg veldig tydelig på at hva med eksisterende teknologi som skal brukes i ny drakt eller i ny setting. Så vi bør jo også se på om den miljøteknologiordningen bør utvides eller endres, eller at vi har to ulike ordninger som faktisk også er med å bygge opp under den type teknologi man har, men som er med å bidra til redusert utslipp fremover. Atle? Nei, denne problemstillingen til fylkeskommunene, den jobber vi konkret med i handlingsplanen for grønn skipsfart, for vi vet at det er en type barriere som en må inn og se på. Men så bruker jo kommunaldepartementet i dag 100 millioner over rammer til fylkeskommunene, til ferjefylker for å understøtte dette med grønn transport. Så kan jeg legge til at i forhold til det Else Mai og Lars også tar opp her, så jobber vi med flere ting nå som kommer. Handlingsplan for infrastruktur, handlingsplan for fossilfri kollektivtransport. Vi har satt i gang en hydrogenstrategi som skal være ferdig i 2020. Og det er helt rett så vil vi påpeke at vi har en fantastisk virkemiddelpakke i Norge, både gjennom Innovasjon Norge, gjennom Enova, gjennom flere ordninger. Men vi kommer nå med spesielt den infrastrukturplanen, der vi ser på hvordan rigger vi virkemidler og tiltak sånn at det passer i forhold til den utviklingen som vi nå har startet fra denne regjeringen, der det går veldig bra i mange bransjer, og der det en utvikling i forhold til både nullutslipp, men også interessant nok at jeg har snakket med bedrifter og rederier som sier at vi bygger altså om nå gamle skip, vi hybridifiserer dem og kjører kombinasjonen diesel-elektrisk for å få en bedre drift på de gamle skipene fremover. Så det handler om faktisk å gjøre alt. Det handler om å gjøre alt. Ja, men gjør de det? Ja, det gjør vi det. Ja, ok. Men et spørsmål, for det er jo på en måte å gi penger, det er enkelt. Men veldig mange av de teknologiene, sant? Man er med det prisforhold, hvor fortsatt hydrogen eller ammoniak, sant? Eller andre ting, er dyrere eller konvensjonelle. Og da kan du ta fiskebåter, som nyter godt av avgiftsfri drivstoff. Er det vilje til å se på prisingen av det fossile for å på en måte redusere gapet mot fornybare drivstoffene? Ja, i dag så har du jo fortsatt ganske store fradrag på miljøavgiftene på diesel til fiskerinæringen. Og det gjør jo at det er mer lønnsomt å bruke diesel enn elektrisitet. Vi ønsker å fase ut de fordelene for å gjøre det dyrere å bruke fossil energi. For jeg tror at du er avhengig av at forurensning blir dyrere fremover for å gjøre de miljøvennlige teknologiene mer lønnsomme. Og hvem er det som kommer til å tjene på dette? Jo, det er jo kystfiskerne som kommer til å tjene på dette fremfor de svære trålerne som også gjør annen type skade på naturen. Men så har jeg et par ønsker også til denne strategien, men det kan vi gå tilbake til. Det kan vi ta på, for jeg vil bare høre veldig kjapt for dere også, for
alle vil gi penger til Nova, miljøteknologiordning og støtte til fylke og sånne ting. Men det villighet hos Arbeiderpartiet og regjeringen til å øke utgiftene på det fossile, gjør det dyrere? Og tette de avgiftsfritakene som Lars Haltbrekken viste til. Vi har jo i hvert fall sagt det, og det tror jeg alle på Stortinget har vært enige om, at vi skal ha CO2-avgift i alle segment. Sånn at det jo en enighet som ligger der. Ja, og vi, det helt rett. Vi enige om at hvis du øker CO2-avgiften, den i dag på 500 kroner tonne, hvis den nærmer seg 1000 kroner tonne, da får du en innovasjon i seg selv. Altså, da det i seg selv en driver i markedet. Nå ligger det jo i också enigheten mellan regeringspartierna att vi ska öka med 5% årlig i Granavolden-plattformen och det men då blir det inte de 1000 då blir det de 1000 kronor per ton som du säger är viktigt för innovation. Hvis du øker med 5% og sier at du da har 5% i året, ikke sant? Du gradvis faser dette her inn, og så må du se på hvordan det de bransjene som har andre avgifter. Offshore jo også en bransje her som har lavere CO2-prising enn resten av næringslivet. Alt dette må vi inn og se på, og det som Else-Mai sier, her det jo en enighet om at dette skal gjelde for alle sektorer, og da det også en politikk for regjeringen. Ja, nå står det vel også et lite tillegg som et annet parti fikk inn i den Granavolden-plattformen, i hvert fall for veitrafikken, at den økningen på 5% ikke skal bety noe totaløkning i prisen for det å kjøre en forurensende bil. Så det gjenstår å se hvor stor effekt det har. Men til den planen om grønn skipsfart og alternativ drivstoffteknologi som kommer, der håper jeg virkelig at regjeringen bruker den offentlige innkjøpsmakten som man sitter på, og at man bruker den konsesjonspolitikken som man også kan styre. Vi har fremmet forslag i Stortinget sammen med Arbeiderpartiet om at når man skal dele ut nye oppdrettskonsesjoner, så skal det stilles krav om nullutslipp. Da skal båtene som brukes være nullutslippsfartøy, og anleggene skal være nullutslipp. Det ble dessverre nedstemt, men jeg håper at man tar med seg det. Det andre er at du kan også stille krav til oljeindustrien på de supply-fartøyene som de har i dag. Du kan si at innen et gitt årstall så skal være 50% av disse båtene driftes på hydrogen. Hva skjer da? Jo, da får du også bygd ut et distribusjonsnett for hydrogen langs kysten, som også andre grupper i maritim sektor kan nyte godt av. For nå nevner du spesifikt hydrogen. Altså, og det jo en del spørsmål når du sitter her for å presentere ulike teknologier. Sant? Og de to som snakket om ammoniak, så var det jo å vise at ene foretrok hydrogen framfor ammoniak, og andre har det motsatt. Og så er det noen som har biogass. I hvilken grad bør politikerne gå inn og så velge teknologi? For på ene siden skal du si at dette med markedet bestemmer, men så er det jo også veldig mange av disse teknologiene som er avhengig av en betydelig infrastruktur og kapasitetsbygging på land. Så hva rolle skal politikk og teknologi? Ja, altså jeg bare kunne ta en sak som er veldig omdiskutert for tiden, det er jo CO2-fond for næringstransport. Nei, men hvis du bare tar han sier konkret hydrogen offshore. Han tar et teknologivalg og sier at offshore-fartøy bør du velge hydrogen. Altså jeg tror det at det som var presentert her i stad i forhold til hva som egner seg best hvor, det vet jo dem som sitter og jobber med det her bedre enn hva vi gjør. Det er jo, altså jeg skal ikke gå inn og si hva som skal være hvor, men jeg veldig opptatt av at vi har muligheter til å lage hydrogen både av vann og gass, og at vi har karbonfangst og lagring, og at vi får det på plass fort, både i forhold til avfall i sement og i forhold til fuel. Så jeg tenker at her er det jo det vi må jobbe for vår del. Så du vil ha sånn, mer sånn teknologineutral politikk, Atle? Nei, næringslivet må jo selv velge de teknologiene som fungerer bra. Det vi stiller krav om, det er nullutslipp som et regulatorisk krav. Så sier jeg at ja, en del hurtigbåter kan jo definitivt gå på batteri når det er korte samband, sånn som i Florabassenget, men eller lengre samband, som Flore Måløy, for å ta et eksempel, så er jo hydrogen det som er alternativet per i dag hvis du skal gå nullutslipp. Og da er det jo viktig med de utviklingskonsesjonene som vi har et system for, som blant annet staten har brukt på ferja i Ryfylke, Veidirektoratet. Sant? Det gir en ramme også for å stimulere lokal verdiskaping og industriell utvikling når du bruker utviklingskonsesjon som et virkemiddel. Og da har jeg sagt at ja, det backar vi upp om
gjennom virkemiddelapparatet, og så nettopp Enova økt med 400 millioner kroner I dette statsbudsjettet for å understøtte transportsektoren spesifikt. Altså da det jo øremerket økning som går til transport I forhold til debatten om CO2-fond. Ja, det jo akkurat det den diskusjonen der som jeg synes litt finurlig, for at NOx-fondet, det mange som kjenner til her, det har jo vært en suksess, og evalueringen av den har jo vist at man faktisk har truffet, at det har fungert. Og jeg har jo tillit til at næringsaktører nå klarer å jobbe I forhold til CO2, at man kan også få etablert et CO2-fond, og at man da med å stille, eller forplikte seg I mye større grad enn å bare ha en søknadsrunde til Enova. Så jeg tenker at det synd at regjeringen så tydelig på at det skal man ikke ha, fordi at jeg tror de bommet litt der, men det får jo fremtiden vist da. Ja, men her har jeg lyst til bare å kommentere det kort, fordi at det som var et veldig tydelig krav for næringslivet, det var at du skulle på en måte kompensere mot CO2-avgifter. Mm. Og da ikke da måten å gjøre dette på I dag. Men det gikk de finne. Da må vi faktisk okay, dra det. Ok, vi tar ikke en veldig stor CO2-fondsdebatt. Vi har diskutert det ganske mye. Lars! Fortsatt vi. Måten man kunne ha finansiert dette næringsfondet på var å øke CO2-avgiften, og så bruk økningen I CO2-avgift til å sprøyte inn I et sånt fond. Og så skjønner jeg at næringslivet ikke nødvendigvis like happy med det, for de så jo for seg at her skulle man få reduserte utgifter. Det ikke greit I en tid I klimaendringen. Men de fikk jo aldri forhandlet. Men ok. Vi har forhandlet, vi foreslår faktisk det. Ja. Folkens, vi orker ikke en men, hvem gjorde hva, hvem bydde hva. Teknologineutralitet. Jeg tror at de presentasjonene her også viser at det ikke en teknologi Nei. Som kommer til å løse disse problemene. Hurtigruta sier at de kan kjøre på biogass og batteri. Da kommer du til å bruke veldig mye av den biogassen som produseres I Norge, så da må andre bruke andre ting. Så jeg tror at det en kombinasjon av det, og da må vi gå inn og se hvor kan vi stille krav til næringslivet, sånn at vi kan få brukt de ulike nullutslippsteknologiene. Så det jo en utfordring med hydrogen, og det jo at det forferdelig lite energieffektivt. Men jeg tror at vi har kommet til en situasjon I klimatrusselen I dag, som gjør at nullutslipp per I dag tromfer kravet til energieffektivitet. Siste spørsmål til alle sammen, og det jo at kanskje spesielt I denne delen av landet, så blir jo klima ofte henger sammen med verdiskaping. Altså skal vi på en måte ikke bare omstille klima, men også økonomien, så må du også følge noen arbeidsplasser og skatteinntekter med de tiltakene du innfører. Men du ser på en måte de teknologiene og løsningene, så hvor ser dere, tror dere liksom potensialet for verdiskaping I de ulike klimateknologiene? Lars først. Ja, jeg tror at Norge har et kjempefortrinn på skipsindustri. Du ser nå bygge Corvus opp batterifabrikk I Bergen. Her har Trondheim kommet lenger enn Bergen. Vi har Siemens sin batterifabrikk, og vi har utviklet nullutslipps fiskefartøy allerede. Så det å få bykamp her også bra, men jeg tror... Dette vil være med på å skape arbeidsplasser I verftsindustrien langs kysten. Ja, som tidligere næringspolitiker da, så det utrolig artig å sitte I energi- og miljøkomiteen, for jeg ser jo akkurat det her to greier her, det henger sammen. Altså, krav til utslippsreduksjoner bidrar til at vi skaper nye verdier, nye arbeidsplasser, veldig spennende arbeidsplasser, og vi bygger på den kompetansen vi allerede har. Det kan vi gjøre innenfor havvind, vi kan gjøre innenfor karbonfangst og lagring, innenfor nye nærskipsflåten, innenfor ja, altså gods over på sjø. Veldig mange ting som vi skal være I front med, og som kan være I front med. Og jeg tenker at det så utrolig spennende det som skjer nå. Og da må vi være frem på tåtuppen og ikke på hele den I forhold til politikken nå. Så vi har en kjempejobb å gjøre, og det her blir jo diskutert hele tiden, men vi må få regjeringen med på... Altså, Venstre bør ikke være parkert særlig mye lenger. De bør ha full gass fremover for å faktisk få fart på denne politikken. Hvis ikke så skjer det ingenting før vi kommer I regjering I 2021. Om ikke gass, I hvert fall full fart. Ja, så kan jeg vel si at Venstre var jo faktisk det som tok et initiativ til et grønt skifte og også fikk med de andre partiene I den regjeringen på å iverksette ganske mange tiltak. Og bak I
komiteen og denne miljøminister Ola Elvestuen var komiteleder, dere var vel enige mange, så vet vi at anskaffelsene som kom rundt de ferjeanbudene som Vegdirektoratet satt i gang, det snudde en situasjon som var ganske nedadgående i verftsindustrien, som hadde basert seg på supply, ikke sant, når offshore-krisen kom. Så dette grønne skiftet, som har vært ganske viktig for Venstre inn i denne regjeringen, og som vi har dratt videre og fått inn i regjeringsplattformen, og som vi jobber med i forhold til at vi nå får altså virkemiddeltiltak, handlingsplaner på infrastruktur og på grønn skipsfart og på kollektivtrafikk og alt, der går det ganske bra. Og så tenker jeg at opposisjonen må jo faktisk være glad for at Venstre gikk inn i regjering og har løftet dette så kraftig som vi har gjort, for det er jo en fantastisk utvikling, Else Margot. Ja, men de bare snakket, de har ikke levert det nå, så er vi bare videre. De har levert. Ok, vi stopper der. Det kommer en handlingsplan som skal forhåpentligvis gi svar på masse. Da blir det debatt på Stortinget. Da er det viktig også at opposisjonen på en måte presser på. Tusen takk alle sammen, både til dere som var innledere, deltar av sin kunnskap, dere som har vært i salen. Presentasjonene, de finner dere på klimastiftelsen.no i etterkant. Og takk til Kavli-fondet som har finansiert både matdrikke og hele arrangementet, så takk til de. Velheim.